Sånn. Da vi får meg i gang, vet du. Testing 1, 2, 3. 1, 2, 3. Skal du ikke ha på deg headset, mann? Du, stjerner, de har ofte headset rundt halsen. Jeg ser det. Jeg går for et sånn mildt rusproblem attitude i dag. Ja. Vi er i Bergen, det lager brann. Wow, wow, wow. Kommer det en ny jingle i dag? Du vet at du er i jingelen til det programmet her? I? I jingle til programmet her, i vignetten. Nei. Ja, så mye har du hørt på denne podcasten her etter du var her sist. Nei, jeg hørte den jeg var med på, så jeg hørte litt av en annen. En av de første du lagde. Ja, du tar vekk. Nå snur han kjær. Ja, men det lurte jeg. Skal jeg snu? Vil du se deg på scenen? Nei, nei, jeg vil ikke se på meg selv. Nei. For det, da blir man en, altså hva er det de sier da? Legenden, altså narsisist, altså kommer fra narsi da. Ja. Og jeg trodde jo alltid liksom at... den historien med det der at du... Han elsket jo speilbildet av seg selv, sant? Han er narsi, han lå med en sånn liten elv. Ja. Og så på seg selv. Og så sier de at han ramlet uti og druknet da. Men jeg hørte en annen greie om at han klarte ikke å gå vekk fra den elven. Altså det vannet som han så speilrefleksen av seg selv. Mm. Eller, ikke speilre, men altså refleksjonen av seg selv. Og at han da lot konen sin dø, for han klarte ikke å slutte å se på seg selv. Oi. Ja, men det høres mer ut som en gresk tragedie enn at han datt ut i vannet og druknet. Kanskje ikke han kunne svømme da? Ja, men han var jo voksen mann. Mm. Altså, hvor djupt var det da? Jeg vet da faen, jeg har ikke hørt den historien før, ja. Narsisist. Hvor narsisist er du selv da? Skal vi kjøre en liten big five light du, jeg, på? Du, jeg har funnet ut en ting, at jeg er ikke så veldig, alle er jo narsisist til en viss grad. Ja. Men... Jeg sliter litt med det der å digge meg selv på... Du vet sånn, for å bli en god komiker, eller god skuespiller, eller en av sånne her kjendis da, så tror jeg du faktisk må digge deg selv litt grann. I hvert fall eksternt, altså utover da. Mm. Og du må liksom ha litt sånn her... Her er jeg, se meg, dere bør høre på meg. Og gå ut på scenen og ta scenen. Og så... Jeg sliter litt med den der at... For jeg tenker litt sånn her... Du dyrker deg ikke selv? Jeg dyrker ikke meg selv like mye. Jeg legger ikke ting ut på story på Instagram. Her er mitt liv, folkens. Se på meg. Jeg sliter litt med det. Jeg har aldri lagt ut en ting på Instagram-storyen min. Ever. Og grunnen til det er at jeg skal legge ut noe hvis jeg har noe å si. Mm. Eller hvis jeg har noe å melde. Men alle folk sier, i dag lager jeg brownies. Sjekk ut bloggen min, brownie-blogg. Ok, i dag er jeg ute og går en tur. Skal kjøpe noen nye sko. Følg med videre i denne her episke reisen. Ja, men altså, bruker du ikke stories eller Instagram til å pushe deg selv som produkt da? Eller noe du skal gjøre? Jeg gjør det på Instagram, men der har ikke så mange folk som følger med meg. Så, der gjør jeg all sånn trashy shit, sånn hello, show på Riks i kveld, show på Latter i kveld, sånne ting. Du gjør ikke det. Jeg var inne og kikket et sted. Du har ikke gjort en dritt på, jeg tror du har lagt ut 3 poster i hele år. På Instagram, ja? På Instagram, ja. Ja. Men nå snakker jeg om Snap. Chat. Og høy på Snapchat. Ja, der er litt mer trashy. Okay. Der er det litt mer nudes. Oi. Eller mye bare overkropp. Promotere stand-up show i bare overkropp. Mitt mål er å bli Norges sterkeste komiker. Ja. Ikke morsomste, men sterkeste komiker. Noe som betyr noe. Hvem er så konkurrentene der da? Nei, du har et par da. Rasmus Wold. Hvem er det igjen? Rasmus Wold, det er han som har... han er komiker, stand-up komiker. Og så har han vært med, han er Nicolai Ram litt på TV. Han har vært kommentator for Paradise Hotel, tror jeg. Ja. Han gjør alt. Han gjør mye rart. Ja. Så, men hvor hard er den konkurransen der da? Ja, han har begynt å pumpe seg opp nå. Han har begynt å bli litt sterk. Ja. Eksporten kom igjen og tok i benken. Jeg tror han nevnte 110. Jeg har selv tatt 120, ja. Ladies. Ja. Det sa du sist du var der også. Jeg har ikke økt. Men nå har jeg falt veldig da. Jeg har falt veldig nedover. Du har blitt veldig tynn i ansiktet siden sist. Er jeg det? Ja, jeg vet ikke om du har fått litt mindre vann i kroppen. Eller om du har gått litt nedover. Sikkert, faen noe altså. Jeg legger jo på meg. Jeg spiser som en gris. Jeg veier jo. Jeg må se på bildet en gang til her. Det var litt gulaktig bilde på det. Jeg tror jeg skal. Jeg sliter med hepatitt. gul. Leveren min er ødelagt. Så hele kroppen min er gul for tiden. Jeg tror det er litt dårlig hvitbalanse på deg. Du kjenner problemet. Jeg kjenner til problemet. Ja. Se, sånn. Gjør det litt bleikere for alt det funker. Ja, det er det. Gi meg litt sånn blodfattig uttrykk, hvis du kan. Ja. Jeg liker det. Det er det damene liker når de ser at det ser ut som han er fra Twilight. Ja. Han vampyren. Han hukket jo en del back in the days der, når han hadde vampyr...
his vampire going on. Ja, du du har gjort en meget god vampyr. Jeg har liksom spist hjørnetanner, og så liker jeg å bite. Ja. Ikke bite for hardt, det. Men ikke for mykt, ja, sant? Ja, ja. Du vet, glede og smerte, de bor rett ved siden av hverandre. Den beste massasjen du har hatt i ditt liv, det den har, det en den som på smertepunktet. Oi, ja, men jeg et dårlig eksempel da. Jeg takler jo ikke å bli massert. Jeg synes det for intimt, og så synes jeg det gjør bare jævlig vondt. Men det mulig at jeg bare veldig... At jeg veldig dårlig muskulatur, da. At jeg veldig stiv. Jeg jo veldig stiv. Alltid hatt lyst til å begynne med yoga og sånn. Litt mykere. Kommer ikke i gang. Jeg prøver, prøver liksom pusteteknikker sånn på morgenen, men jeg greier ikke å sustaine det. Styrketrening mye lettere å opprettholde, synes jeg. Men jeg synes jo for eksempel at det der å... Nå ser du råd ut, da har du to headset. Et på øra. Du har ikke et headset til, har du det? Jo. Ja, men vi kan ta det senere. Vi tar det på. Men kan du skru meg litt grann... Kan jeg skru... Ned, litt ned. Ja, veldig bra. Mm. Ja, hallo alle sammen. Velkommen til Wolfgang V's podcast, der man prater, filmer og drikker den beste alkoholen Norge har tilby. Carlsberg, ekte pils fra Bergen. Og der var vignetten klar. 2019-2020, vignetten klar. Legges ut på YouTube, SoundCloud, og ikke minst Anders McCauley sin private hjemmeside, som heter... AndersMcCauley.no, men jeg tror faktisk den nettsiden nede fordi at jeg ikke har... Ikke nok jobbe for det. Nei, hva var det? Nei, det, du, jeg glemt, eller du må betale sånn kontingent, jeg vet ikke hva. Åja, domene. Domene kontingent, ja. Den 200-lappen i året tenker du på? Ja, eller... Jeg, den røff, altså. Ja, men jeg har ikke sett regningen, så jeg tror de tok det, men jeg har betalt det, så det, kanskje det er oppe å gå nå. Gå ut og sjekke, gå inn og sjekke nettsiden min, som har absolutt ingenting å tilby i jordkloden. Ja, både Instagram din og nettsiden din er ganske slapp. AndersMcCauley.no. Ja, vast med kål. Det litt vast med NO da. Ja, den er oppe og går, den, så ja, faen. Ja, den er oppe og går. Ja. Her ser du at du har litt større kjaker. Ser du at du har litt mer vann i ansiktet? Ja, jeg må pumpe den. Eller er du mer trent? Ja, men altså, jeg har jo... Ja, det ser jo bra. Ta snakk. Hallo, lady. Sånn er det henger ut, folkens. Hellaisen, ladies. Ja, det ser bra ut, det er Anders. Strande der. Nei, det kan bli den. Strande der borte. Hva er styrkerutinen egentlig? Hva sa du? Hva er styrkerutinen? Nei, jeg begynner... Hvor mye trener du, og hvorfor det der... Jeg husker, du fleksa bicepsen, synes det var her også. Jeg var og kikket litt på den episoden sist. Jeg husker jo ingenting av den. De gangene jeg får sjansen til å flekse biceps, så er jeg den første oppe på halen. Ja. Ja. Men fortell litt om styrkeprogrammet ditt, så lytteren kan få lære et par ting. Så jeg går på mitt lokale treningsstudio. Jeg har ikke lyst til å gi de spons, for jeg synes det er en piece of shit gjeng. Oh, ja. Hvorfor trener du der da? Fordi det er nært. Ja, ja. Altså, jeg går der for å løpe. Ja, du løper på treningsstudio. I stedet for å løpe bare til et annet treningsstudio, og så liksom, da får jeg løpt... Til der, og så kan jeg gjerne løpe mindre på altså, skjønner du? For løper du ikke naturen i stedet? Jeg er liven redd vaske vaskebjørn? Bjørn, ja. Nei, det er jo, nei, det er jo fordi at altså, jeg er en lat fyr som trener. Jeg løper på tredemølle, men jeg er ikke noe flink å løpe til en plass der jeg kan løpe. Nei, i en sirkel. Jeg vil ha ting nærmt. Men en annen ting er at jeg er og pumper vekter da, og da jeg liker å løpe og pumpe vekter samtidig ja. Jeg løper ofte med vektene ja. Med vektvest og sånn da ja, alt sammen jeg tar ofte time med meg jeg løper med stang på ryggen på tredemøllen. Se for meg, du eier hele treningsstudiet du, liksom, du bare bolter deg og bresker deg noe jævlig på treningsstudiet. Jeg gjør det, men jeg tipper også du går på treningsstudiet for å kikke på damene. Jeg kan ikke skjønne noe annet. Nei, men nei. Er det så shit i det treningsstudiet? Ja, det er fine mennesker da. Men jeg er ikke en fyr som går bort. Er du klar over hvor flaut det er å gå bort til en dame på et treningsstudio? Det er kanskje den vanskeligste øvelsen. Det er den tyngste hinderet. Det er vanskeligere enn på en måte den friend-switchen i Seinfeld. Det er vanskelig, men det er det tyngste løftet du kan gjøre der inne, sant? Altså, du går inn på treningsstudio, og så ser du en fin dame. Du kan ikke gå bort og si sånn, ja, for jeg har sett noen gjøre det, skjønner du? Ja. Jeg har sett noen folk, ok, for jeg har to ting jeg vil si om akkurat det, men det ene er, det er en fyr som ser på en dame, hun trener og løfter, og så går han bort, og så sier han til henne,
Det bedre hvis du løfter sånn som dette her liksom. Og da ser du at damene blir litt sånn pissed liksom. Akkurat så kommer du bort her og liksom skal belære meg. Sånn der liksom dude, sant? Ja. Og så viser han litt grann sånn, ja, det mye bedre, ja. Og så merker du at det, fordi folk som veldig godt trent, de ofte veldig dårlige på å sjekke opp damer. Åja? Ja, fordi at det, altså ikke alle, men stort sett så alle tapere. Og nå kommer det opp en viss størrelse, mener du? Ja, når du ser at folk, du vet når de har på seg sånn treningssinglet som er hull langt ned her, ja, ja. De der gutta der, og der det er fucking, det er liksom, det er ikke et gram med fett, alle musklene buler, og så, det er jo noe gale med deg, ja. Som menneske, at du har det gående. Det er jo noe i vei med deg, nå gleder jeg meg til denne YouTube-feeden. Hva er det han tror han er for noe? Ja, du skulle si, hvis jeg jobber på sjekking på treningsstudio, den vanskeligste øvelsen du kan gjøre innenfor sjekkingens, det står ingenting om det, det game, det har jeg ikke tenkt meg om. Å gå på treningsstudio og sjekke opp damer? Nei, nei, jeg tror det er helt umulig. Jeg tror det er helt umulig også. Har vært i noen situasjoner der det har vært en tone, vært sånn, ja, er du ferdig her liksom? Ja, jeg er bare en igjen liksom. Åja, ja, nei. Så hva sier du da? Jeg sier alltid, hvis jeg har en igjen, så sier jeg alltid, jeg har mange igjen da, men det er fordi jeg er så sterk, det er derfor jeg alltid har mange igjen, sier jeg. Det var en kjempesjekk replikk, Anders, den tror jeg sitter jo veldig godt da. Damer elsker menn som digger seg selv. Generelt. veldig, veldig generelt. Altså, tror du det? At damer liker menn som er narsisister? Eller selvopptatt, eller skal vi spesifere litt her? Spesifere litt. Vi kan spesifere det. Vi kan si at jeg tror nok at det finnes damer som liker menn som har enormt høy selvtillit, og at det er nesten giftig. Ja. På grensen til gift. Ja. Jeg tror noen tiltrekkes veldig av det der da. Litt sånn på samme type som makt. Ja, for det er en slags liksom, maktdemonstrasjon. Ja. Kanskje du ser meg? Please, se meg. Nei, ja, kun meg. Men det damer liker veldig godt er jo selvsikre gutter, selv om de på en måte ikke er de kjekkeste eller mest vellykka med at de er veldig morsomme og selvsikre. Det er jo ofte liksom... Ja, men Wall Street er jo, bogner jo med psykopater, og ofte er jo psykopater narsisister. Veldig selvdiggende. Ja. Og det er jo veldig mange av det motsatte kjønn som liker suksessfulle menn på Wall Street som har bilen og leiligheten og økonomien i orden da. Så ja, det er kanskje litt synd. Du er narsisist, psykopat. Hvis du er psykopat, så har du ofte, du er ofte høyt intelligent da. Ja. Psykopat er intelligente folk. Så du vil jo, da vil du få høy intelligens på barnet ditt. Du får trygg haven. Det eneste du må gi opp da, gi opp det livet ditt med en galning. Ja. Men du får friske, sunne barn. Men tror du det at det er nødvendigvis at man bare ignorerer det psykopataspektet, eller at man bare tar det som med på kjøpet? Ja, nei, jeg vet ikke, faen, altså, ofte så trygghet kanskje for noen veier mer enn selve følelsen av å ha kjærlighet. At det å, kjærligheten er at det er bra. Fasaden er bra. Hvis jeg har vært ung 20-åring, så skulle jeg funnet meg en sånn. Hvis jeg hadde vært jente og likte meg en, så tror jeg jeg ville godt liksom hatt litt gøy der. Ja. Opp og lukta litt i eliteserien, litt øverste divisjonene. Fått noe godt, fått litt sånn litt overfladisk, gøy, urbant nettverk. Okay. Der vil jeg drifte og styre litt. Og så nærmere 30-årene, når ting begynner liksom å, du må begynne å lande litt. Gode løsninger, takk på barn, familie. Da er det å finne en stødig, morsom fyr. Med stabil inntekt. Så henger rundt med drittfolk i din beste alder. Yes. Og så når du har begynt å falle litt og senke litt i verdi, så går du mot en eller annen som er jækla grei. Ja. Ja. Tror du ikke det er, en ganske vanlig modell? Jeg vet ikke. Det er gøy å late som at man er en dame. Hva har man gjort? Ja, hadde jeg vært dame, så hadde jeg vært lesbisk. Hadde du det? Ja, ja. Ja, selvfølgelig. Du er så glad i damer, vet du. Jeg liker jo de. Så, men ikke alle, selvfølgelig. Men mange av de er veldig hyggelige. Men kvinner sjekker opp menn da på treningsstudio. Er det mulighet, eller? Kvinner sjekker opp menn? Det må være den letteste tingen. Jeg tror kanskje menn hadde friket litt ut hvis en dame kom bort og bare, hei, skal vi dra ut etterpå? Ta en kaffe? Oi. Ja.
Jeg vet ikke hvordan jeg hadde reagert på det. Nei, ikke sant? Det hadde vært. Og det litt spill også. Sitter, tror... Ja, men du svett. Ja, men det ikke noe problem. Det tenker jeg med en gang at det noe sånn, noe sånn gammelt instinkt i oss, at det, svett, altså det der å være sett svettelukt, sitter, tror jeg på en måte... Sitter og stinker i lag. Ja. Ja, på første date. Jeg tror man bare sånn ofte lukter, men så det sånn, hmm, du lukter. Ja, det feromoner, ikke det noe sånn ting? Sikkert. Ja, at det på en måte du oser av brun, den brunst. Jeg tror jeg skulle greie å sjekke opp på noe på... et treningssenter, men jeg tror det må komme inn i en samtale der og få dem til å le. Mm. Og så må man snakke med kompisen sin, være morsom med kompisen, være liksom bias med kompisen sin. Sånn der man... Jeg har prøvd alle... Jeg har vært bias med kompiser. Ikke sånn lekskjort oss på gulvet bias. Men så... ja. det er det dårligste. Jeg hadde en kompis i gang, vi var på utrykningslag i København eller Stockholm en gang, så hadde han med seg at vi var, bodde vel 4-5 karer på en sånn svær svitte. Mm. Han hadde med seg dame hjem, og så elsket han og kranglet og lekslåss på meg på fylla. Så i stedet for å gå og ligge med hun dama som han hadde med seg på rommet, så på, i svitten så tok han heller og lekslåss med meg på gulvet foran hun dama her. Så hun gikk jo bare. Og da løper han etter han, henne liksom i korridoren der. For en idiot. For en idiot. Men sier bare egentlig hva han hadde mest lyst til å gjøre. Han hadde mest lyst til å lekslåss med meg. Nå skal jeg bare finne for en. Her er, for du som ser det her på YouTube, som, her er da plan til Wolfgang V i dag. Og for deg som hører på, som ikke ser, så er det et blankt ark med litt grann sånn, det er noe... Det er noe sad. Ja, det er et eller annet, det er en misfarging av et eller annet slag, men det er ingen ord her, med mindre den misfargingen er en ny skrifttype som du har... Jeg leder meg på den gamle researchen, jeg ligger bak her. Det synes som en sånn Rorschach-test som du har foran deg der. Ja. Jeg tenkte jeg kanskje skulle notere litt underveis. Ja. Hvordan går det med Wolfgang da? Beklager at... Jeg er så fyllesjuk i dag, Anders. Jeg var litt deilig at du kom på besøk i dag, fordi jeg tenkte at nå kommer det Anders McCullershow, så kan jeg lene meg tilbake nå og kose meg. Jeg var ute til klokka 4 i går. Det er helt ulikt. Du er alt for gammel til å henge ut klokken 4 om natten, Wolfgang. Og jeg gjør jo aldri det. Men så var klokka bare faen meg 3-4. Og jeg pleier alltid, som I fucking slukker slutt å drikke klokka 12:30, da er jeg ferdig. Da begynner jeg liksom å gå på vann, kaffe og lure meg ut. Ja, ta en ninja, sant? Ja, ja, ja. Og så slutter jeg å si ha det på fester. Si aldri ha det når jeg drar. To år siden sluttet jeg å si ha det. Ja, det er helt meningsløst. Og dessuten, hva er det alle tror at vi vil høre at du går? Hvorfor, hva er det så interessant med det da? Mm. Nå gjør jeg det offisielt, jeg går nå. Ja. Ok, men hvorfor må vi stoppe og hvorfor må vi bry oss om at du går? Kanskje du bare går, så finner vi ut av det? Mm. Jeg sitter og tenker alltid på fester nå, bare sånn, hva er det jeg kommer til å huske? Hva er det man husker av de forrige festene? Ja. Av samme slaget, man kanskje gjorde året før, eller året før det igjen da. Sånn, jeg husker jo ikke noen av de settingene, de samtalen vi hadde. Jeg husker ikke hvem, når folk dro, når jeg dro. Jeg husker bare noen så vage ting, tenker jeg sånn, herregud. Det der å si fra når man drar, eller alle de ting man gjør på fest, man husker det ikke. Det er egentlig helt meningsløst. Mm. Det er ingen vits. Jeg bryr meg ikke om folk går. Bortsett fra hvis det er hun fine. Hvis det er hun fine går, da er jeg interessert litt informasjon angående det. Ja. Du, faen, vi ringte jo deg. Olli var jo gjest her på podcasten. Olli Wermskog. Olli Wermskog. Han sa at du var litt sånn, du har vært litt småkip, men. Hæ? Ja, så vi skulle ringe deg. Det var det vi egentlig skulle ringe deg for. Åja. Så vi skulle snakke med deg bare sånn, for du har vært litt ufin noen ganger, et eller annet sånt. Lite supportive, et eller annet sånt da. Jesus. Det var noe greier. Folk er så sensitiv. For vet du hva, folk tåler ikke en dritt lenger. Så sa jeg sånn, det hørtes ikke veldig sånn, Anders ville gjort det der, og jeg lurer på deg, det er sikkert bare tøysa med. Da tenkte jeg, da vi ringer den da, så hører vi. Men så ble vi jo fint da, at du var på en date, og hadde fått noe i ansiktet. Jeg ringte deg klokka 11:30 eller noe, husker du det? Var du full? Du var ute med en dame, jeg ringte deg, så tok du telefonen bare sånn, ja, når Wolfgang V ringer klokka 11:30 på en tirsdag, da tar jeg telefonen. Da tar jeg telefonen. Ja. Ja. Ja, det var kanskje det, men jeg husker at det ble ringt, ja, men ok, men tilbake til det som er interessant her. Mm. Okay, gi meg det eksempelet. Ja, da må vi finne fra personen. Nå er det ikke noe for de som hører på, hvorfor det er interessant for de å høre på? Jo, fordi at nå kan vi ta et eksempel på hvor sensitiv folk er, og hvor lett, hvor forferdelig livet er hvis man bryr seg om drit. Da. Kanskje vi skal ringe Olli nå? Ja, ring han. Vi ringer han. Håper du vekker familien hans. Klokka 5. Ja, liksom. Men... Nei, er det kjipt å sette han på on the spot?
Nej, kör på. Ja. Är det sån lydsamtale? Jag vill bara ringa. Men är det internetsamtale, för då får du bättre ljud, vet du. Gör du det? Mm. Du lägger. Oh, han är utlandet han. Är nu utland, ja. Du hör den där English Ja. Han är utland. Ja. Antiklimax. Whatever. Antiklimax. Ja. Det podcasten här går bara till nya höjder då. Nej. Men okej, okay, så ja, att, nu la mig snacka utan att veta någonting. Okej? Okay? Mm. Nu tar jag en chans här. Okej, okay, så han jag syns det var ufin eller något sånt där. Det kan jag förstå. Men nu är jag älskar det och nu är som jag diggar väldigt gott då. Det är ju att slänga drit till folk jag likar. Det är nog det göjaste jag vet. Mm. Och jag likar när folk gör det tillbaka till mig. Mm. För exempel mig och flera kompisar. Vi har extremt usunne förhåll på den måten att det är så mycket karaktärdrap. Men du verden, hur gøy det är när det träffar liksom sån perfekt. Mm. Alltså mig och han Jonas Bergland för exempel. Alltså det är ju ingen som är styggare med varandra än mig och han. Alltså det är ju så vi gräver ju i liksom familjehistorik och ödelägger personligheten utav varandra. Jag låg på soffan en gång full och syk. Och så ser han kom dig upp liksom och ligg på soffan där. Jag är fyllesjuk. Ja, och så måste jag rydda upp några grejer för jag hade ja, rydda upp det här upplägget här som du har rotat till. Det var bara sån du är förfärlig, du är en förfärlig mot mänskligheten, säg. Och han bara du är inte en del av mänskligheten. Och jag bara lär mig igen. För det är liksom för det var lite sannhet i det. Det synen han har på mig är det värsta synen du kan ha på ett människa. Och det gör att förhållandet vart är väldigt bra. Men tillbaka till det där slänga drit till varandra. Visst det är inte supportive eller? Jag vet inte fan. Nej, det är möjligt jag husker fel också. Han är fett kall. Fuck han för den där. Fuck. Alla liker dig. Fuck han. Nej, jag hatar han. Han finske jäveln där. Ja. Dö för mig, okej? Okay? Och hyggligt att få på en liten humorbift då. Ja, det är som är helt sån meningslös. Helt meningslös. Kanske vi får en uppslag på det här. Oliver Värmskog tillhör han är ju på TV nu, känner jag. Ja. Han är lakejen till Atle Antonsen. Mm. Kongen befaler. Hvordan fick han den giggen då? Bara plötsligt I don't know. Han är ju andra teater för dig som hör på, check ut andra teater, check ut improteater där. På de dagarna Oliver Värmskog inte är där för han liker du inte. Han är igen. Han är min nu enemy number one. Ja men det är gott att han är fin då. Han har mållig kraft. Han har sträcka sig där. Jag har inte sett det Kongen befaler, har du det? Jag har inte sett det programmet. Jag hade satt på det. Hade det inte varit för att Oliver Värmskog var med i det programmet där. Oliver Värmskog. Mm. Han hindrar karriären min. Ja. Han, det var han som utvaskat i den hemlighet var han som ödelade det där syngeprogrammet ditt. Lip Sync Battle. Det var han som faktiskt saboterade hela grejen där. Nej, det var Lars Berrum det. Lars Berrum gav ett totalt fan i grejen där han där. Ja. Vi snackade om det sist tror jag. Han gjorde det han skulle göra och jag gjorde det jag skulle göra och TV2 gjorde på ingen måte det de skulle göra och så. Mm. Ja. Men är det något TV-gigge på gång nu? Vad är det du driver med för tiden? Du, jag har många ting på gång. Jag är ett spännande människa. Jag har alltså ting kommer att ske för mig, okej? Okay? Ting kommer att gå. Alltså, då snackar du som en psykopat. Himmelen är liksom kun det enaste som står i vägen för mig. Alltså sky is the limit. Himmel står i vägen för det. Ja, alltså atmosfären. Jävla himmel. Vad skedde med Macaulay? Nej, vad jävla himmel. Stod jag för mig. Nej, helt ja. Det gudomliga. Jävla hindret mitt. Ja, men vad du driver med? Du fortsätter stand-up, ikke sant? Jag gör stand-up. Jag älskar att göra det. Jag kommer att göra det uansett hur rik och... Du har ju varit rik, vet du. Det är det som är ting med det. Du har liksom fått känt på det här med speedbåt och... Jag har haft speedbåt. Silikonpuppar och... Silikonpuppar har jag haft. Självklart, men det är ett väck nu på grund av klärarna mina, sant, tillpassning. Ja. Och så har jag självklart då stand up som jag gör och det på något sätt kosar mig med.
liker å gjøre det. Jeg hater det også. Jeg hater å gjøre stand-up også når det... For jeg har jo en humor som... ja, jeg vet ikke faen hva jeg skal si det. Men jeg liker å forske på hva som morsomt. Og jeg vet ikke alltid selv hva jeg synes det morsomt. Nei. Men hvordan bygger du, hvordan finner du materialet ditt da? Som du vet at dette her skal jeg bruke showet. Det skal jeg svare på så fort jeg ferdig med den tiraden om livet mitt. Nå kan jeg notere. Jeg gjør stand-up. Jeg har noen TV-pitch in the pipeline. Er det Daily Show-greden du snakket om i 2014? Blant annet. Mye bedre enn Kongen befaler med Olli Wermskog. Eller hva, hvis det hans ekte navn. Hvis ikke du var så lat, så kunne du podda. Podda? Du kunne gjort podcast. Ja, vi får se. Hvis jeg kommer på en god idé, så skal jeg lage en podcast, ja. Men det er så mye drit der ute. Det er så mye sånn, ja. Da setter vi på rekk, og så bare har vi ingen plan, og så bare prater vi. Og fordi at vi er awesome. For vi er awesome. For jeg er narsisist. Meg og mitt liv. Det verste er liksom, du bare setter opp masse drikkevare på bordet, og så får du sånn her. Ja, men dette er jo bra. Dette er jo en bra flyt. Dette er en bra flyt, ja. Ja, den podcasten her skiller seg veldig fra alle de andre. Ja, men altså, det som er bra med den podcasten er at vi kjenner hverandre fra før av. Oh, ja. Og så prater vi, andre komikere. Altså, det som er bra med deg, du er ikke komiker, men ja, du er morsom. Kom med det. Men du er morsom. Du er ikke komiker, men du er morsom. Så da, for det er ofte når folk lager podcast, og når de er komikere, så skal de alltid overgå hverandre. Skal det, ja. Jeg pleier ikke, det er så mange av komikerne som inviterer andre komikere, og så gjør de podcaster. Ja, og så, her er det morsomste med komikere sine podcaster, hvis dere hører på. Det at de inviterer meg på en podcast for å selv være morsom. Ja. Skjønner du? Ja. Og det er jo... Felle nummer en. Jeg var i en podcast i Bergen med en komiker, og han stilte meg spørsmål for å selv kunne snakke om de tingene. Han sier sånn, ja, hva synes du om den tingen her da? Og så sier jeg to ord. Vel, jeg... Så, ja, fordi at jeg har 1000 tanker om det. Ja. Og så satt jeg og hørte på en annen fyr. Det er narsisist. Han, psykopat. Skal love deg, han er narsisist. Men jeg tror for noe. Han har et navn. Ja, selvfølgelig har han det. Så, for en gang så fikk jeg jo det skupet her. Nå er det ikke... Nå får du ikke name dropping engang. Ja, men... Blitt feig? Nei, men... Feig. Er du feig? Du kylling, eller? Sier man det? Kylling? Ikke 2019, tror jeg. Uansett da. Så, podcast, ja. Ok. Og så har jeg noen litt sånn... jeg har noen spennende ting innenfor teknologi og den verden på gang. Har folk på saken. Diskuterer ting. Ting er i pipeline. Vi snakker app, vi snakker data, vi snakker AI, artificial intelligence. Så skal du ut og, hva er det du snakker om nå? Jeg snakker om ting. Nei, jeg har ting på gang. Jeg kan ikke gå inn på det, fordi at... Hvorfor nevner du det? Du tykker ikke gå inn på det? Nei, jeg vil bare si at jeg er en interessant person. Okay. Jeg er et spennende menneske, og jeg hører den... Den pitchen her. For det begynte med at jeg ikke klarer å digge meg selv. Men nå skal jeg begynne å lære å digge meg selv. Jeg skal begynne å fortelle at jeg også. Hater du deg selv når du står på scenen og gjør stand-up? Er det sånn, av og til. Gjør det sånn, bare sånn, åh, fy faen, jeg suger. Eller er det mer sånn, dette her er... Ja, jeg hadde show på torsdag i Bergen. Du kjenner jo vondt. Men det var det veldig fulle folk, og så følte jeg liksom at de var ikke... De likte de her kjappe vitsene som er sånn 10 sekunder lang. Og så med en gang vitsen er litt lengre, og det bygger et premiss... Og så bare datt, så begynte det å bli masing i salen. Åja, det var jo verst når du hører så småsnakk. Ja, for det er ikke bare at det, liksom, det irriterer en at det... Men det støyer deg, og det gjør at du blir sånn, ok, skal jeg adressere det nå, eller skal jeg fortsette? Men hvorfor nå ser de som ser på meg bak på de som snakker? Altså stand-up er jo så fragile, sant? Det bare faller fra hverandre. Det er ekvivalenten av å holde tale, og så er det noen som begynner å snakke rundt på ordet. Ja, det er litt det samme. Men så, jeg skal jo ha jokes, folk skal jo le meg. Så det endte opp med at jeg bare begynte å kjelle de ut i stedet for det. Og så ble det veldig morsomt, men det var ikke det jeg ville. Nei. Sant? Så folk lo jo av at jeg ravet og rantet. Så kommer det folk nesten gang på showet ditt, bare han her er helt vild, han driver drittrøtt folk. Ja, men, så blir du han mobbekomikeren i stedet. Ja, men jeg har ikke lyst til å være mobbekomiker. Jeg har lyst til å bare skrive en vits, og så ler de, og så går jeg hjem og legger meg. Er det det jeg har lyst til? Ja. Så av og til så blir jeg litt sånn forbannet på meg selv. Hvorfor kunne ikke jeg bare, liksom bare gjøre den planen min, i stedet for å liksom gå ut av planen, og så bare begynne å
slenge drit til en fyr for Oddfjell som ikke klarte å uttale vindmølle. Mm. Det var det som skjedde. Jeg er vindmølle-montrør. Og så bare sånn, hva preker du? Sånn dritings julebord. Ja. Ja. Julebord må også være sånn, litt sånn stand-upens ekvivalent til å være bryllups-DJ, kanskje? Nei, kanskje ikke så ille. Jo, jeg tror... Det er lettere å få folk til å lene når de drikker det. Nei, men det er mye hardere å være en stand-up-komiker på et julebord enn å være en DJ i et bryllup. Jeg sier ikke det. Du, I challenge anyone til å gå opp på scenen, være morsom i et kvarter, og så har du folk som ikke hører etter. Det... Det er et kniv inn i sjelen. Ja. Det du snakker om er jo et blåmerke. Ja. Det, altså, du har jo lyst til å ta livet ditt etter en sånn affære. En DJ, bare liksom sånn, jeg er sur nå. Okay. Prøv å tenke på å ta selvmord. Etter å være bryllup DJ, ja. Jeg er på tid å revurdere yrket sitt. Da er det på tide å revurdere. Men jeg har veldig respekt for stand-up, altså. Og det, for det er jo den nakne, edeleste måten å, utøve noe. Og ingenting føles bedre enn å skrive inn, eller komme på en idé, tenke litt på den, og så har du tenkt på noe annet for mange år siden, og så tar du det frem, og så kobler du liksom det sammen, og så prøver du det, og så okay, vi er inne på noe, men ikke helt der, og så blir det en bedre og bedre vits, og så tar du den frem, og så er det sånn, der er han. Ja. Perfekt vits. Og så ler folk, og så føler du liksom sånn, ah, for en fucking deilig følelse. Men det har vært litt lidelse før du har fått funnet den perfekte vitsen. Og du, der sånn joke-stealing kommer inn. Er det så galt at folk stjeler vitser da? Da har du nå bare tatt et produkt. Du har ikke lidet, du har ikke gjort noen ting for å oppnå. Du bare tar en annen persons vits. Og det er der på en måte den skammen kommer inn. At, fy faen, du stjeler en fucking joke fra en fyr som liksom har brent seg og slått seg. Og så, og så kommer du bare, yep, I'll take it. Bye-bye. Men er ikke prisen for å bli tatt for det ganske mye større nå enn før? Jo, på grunn av sosiale medier nå, så kan jo alle liksom på en måte polise, og du kan slenge drit og sånne ting, men det er jo fortsatt folk som har karriere i Norge som har gjort det der i mange år. Som har stjert mye. Hvem er de som har stjert mest? Ja, pam. We're going in for a scoop. After the break. Jeg tror du kan tenke deg til deg selv. Jeg kan jo ikke navn på de gutta her. Mannfolka, kvinnfolka. Men da kan i hvert fall ikke de som hører på det heller. Ja, men i helvete da, Anders McCauley. Du skal jo være en sånn anti-fragile komiker, ikke sant, som bare blæster ut navn og kjører på, ikke sant. Alle bare, å faen, Anders McCauley på podcast igjen. Hva har han sagt den gangen her da? Faen, han driter ut komikestand. Han har null frykt. Han er helt vild. Han er mitt desperado i stand-up-miljø. Ja. Skal det være i Spektrum snart? Nei, men problemet er at jeg møter jo folk og sånt. Jeg liksom... Hvem stjeler? Altså, jeg slenger ikke drit til Olli Wermskog engang og kommer i problemer. Jeg vet at Olli Wermskog... Og så skal jeg nå slenge drit om noen, og så altså kommer jeg i hvert fall i problemer. Ja, men altså... Ok, men her var en komiker som stjal før da. Ja, men da vet jo mange det fra før. Altså, dere snakker jo om det her. Ja, ok, greit. Hvor ille er det fått på teip da? Nei, altså, jeg vet ikke hva som skjer nå. Jeg har ikke peiling, men for eksempel for mange år tilbake så var et navn som Tommy Steine var en person som ofte dukket opp i den sammenhengen. Se her, nå kommer vi noe vei. Vi noe vei. Hvordan det er nå, jeg vet ikke, men det var et rykte jeg hørte. Ja. Full disclaimer her, rykte jeg hørte. Aldri sett det med egne øyne. Du har ikke hørt materialet. Det stjelt materialet. Hvem har stjelt av? Er det gjerne det at man stjeler amerikanske komikere og gjør det på norsk? Er det vanligste? Ja, mange gjør jo det. Ja, det er jo noen som reiste på inspirasjonstur til New York, og så kommer de tilbake, så har de plutselig masse sånne der, du vet, han er der som driver Playboy Mansion. Bare sånn, åja, nå snakker du om ingenting som har med Norge å gjøre. Ja, forresten, presidenten i USA, så var det masse sånn, åja, inspirasjonstur til New York. Du har virkelig, uansett. Men hvem er andre der som har slått seg på det stillingen og kommet unna med da? Kommet unna med, nei, jeg vet ikke. Det er spenning. Don't know. Don't know. Jeg vet ikke. Vet du hva det verste jeg vet? Meg? David. Ja, altså jeg kommer til det. Det var punkt nummer to. Det verste jeg vet er videopodcaster som prøver å ligne litt på Joe Rogan sin. Ja. Moving on. Moving on now. Nei. Jeg liker, du har til og med den samme sånn gardin som Joe Rogan. Jeg har fått noe pepper på nett og sånt for den der. Hva skal vi med det her når vi har GRE?
Det er ikke det det handler om. Vet du hva, men du som jeg måte, sier at hvorfor skal jeg er jo faen i det, ikke sant? Man må, så lenge man kan gi faen i det, ikke ta seg nær av det. For jeg digger jo Joe Rogan. Jeg liker jo formatet, setupen. Og det var den eneste fargen på gardiner de hadde på IKEA. Var det her, eller noe lyst? Du er klar hvor dyre gardiner er, eller? Gardiner på IKEA? Fucking expensive. Du, jeg kjøpte gardiner her for en liten stund siden. Jeg var sjokkert over hvor dyrt hvor steinkje dyre gardiner det var. Sånn som for eksempel på IKEA der, som jeg trodde var en veldig billig plass. Det er ikke så billig på IKEA. Nei. Det er billig å kjøpe en plante, kanskje, eller en liten sånn der ramme. Men faen, gardiner, dyner og shit. Nei. Dyner er ikke så dyrt. Ja, whatever. Poenget er, de har noen dyre ting da. Har du vært på IKEA før egentlig? Ja, spist, jeg pleier alltid ta datene mine på kjøttkake. Du, kantina på IKEA. Vi tøyste om det her at vi skulle, dame og jeg var på IKEA nå nylig, og den kantina der, den for meg bra, altså. De hever prisnivå til og med. Det betyr, tenk sånn, ok, IKEA hever prisnivå på maten, er det da for liksom at vi skal tenke at de har brukt gode råvarer, og at liksom de skal ha brukt så veldig flit til å lage maten, men maten var god da. Det var gode menyer, trodde du deg? Hva spiste du da? Jeg spiste hamburgertallerken. Mm. Det var veldig god. Det var for seg gjort hamburger. Men hvor gammel, hvor vanskelig er det å gjøre en god hamburger? Det er ikke så veldig vanskelig. Men hadde du spist min hamburger, Anders, så hadde du sagt sånn. Er det en metafor? Nei. Faen for noe griseprater på deg. Du, den grisen. Vi er ikke i gang. Du, den grisen. Du, jeg har ikke vært på IKEA nylig og spist mat der. Og jeg tror du er en av grunnene til å spise, at man spiste på McDonald's. Nei, McDonald's. På IKEA. Skal du ha viske før du... Ja, jeg skal ha en liten viske. Men grunnen til at folk spiste på IKEA var fordi at det var billig. Ja. At du kunne få deg en kjøttkake til 40 kroner, eller hva var opplegget? Nå kan du faktisk spise middag der. Altså, det er bedre mat enn det er på Egon. Det kødder ikke. Egon er jo... Det er bedre mat enn det er på Egon. Jeg husker når jeg var 24 år... Nei, 3 år gammel. Da var jeg på date på Egon i Oslo. Tok jeg henne med på Egon. Når du var 18? 23. 23, det er litt sent. 18 er innenfor. Det er dyrt, da. På Egon, ja? Ja. Ja, men det å gå på Egon i hele tatt, liksom, altså alle restauranter der du må gå bort og bestille, du har ikke lov å kalle det restaurant da. Nei, men det er som når du er fuck, du vet, Tyholt i Trondheim, ja, Tyholt-tårnet, da er det så fuck der, at da må du spise Egon-matt for å nyte utsikten. Ja, for det er Egon. Det er Egon. Jeg lurer på hvor lenge det greiene jeg kan overleve, ja. Jeg tenker at Olivia liksom er nye Egon. Olivia er godt, da. Olivia er mye bra. Ja, helt greit. Der. Men det er jo Olive Garden fra USA. Det er jo bare en kopi, ikke det? Er det det? Ja, og har de bare stjelt materialet sitt, sier du? Nei. Hva er det Picasso sier? Great art, nei. Whatever. Ja, ikke sant? Great artist. Dette er sånn at du har med å google før du kommer på podcasten, ja, ja. Når du sitter på men det var et eller annet med at artister som skaper er bra, de som stjeler er geniale. Eller noe sånt. Men det er litt interessant det med at å stjele vitser, man burde egentlig kunne stjele liksom, kanskje et eller annet i vitsene og gjort det til sine egne. Jeg vet ikke, for musikk så er du helt innenfor å stjele. Så lenge man bare... Det er jo ikke... nei, det er jo... Men ikke tydelige melodier. Men man stjeler på en måte struktur, sound, på en måte hvordan man kan blåte, trommer, teknikker og så videre. Og det er liksom, alle liker det og gjør det. Og det funker, og ingen på en måte, bortsett fra hvis du heter familie til Marvin Gaye, du fikk med det, Marvin Gaye saksøkte Robin Thicke og Pharrell, og, fordi at låta hadde den samme stemningen som, altså Blur Lines hadde samme stemningen som en Marvin Gaye-låt, saksøkte de Robin Thicke og hele den ja, men det var jo en... Det var noe sampling inn i... Ja, den har slått på kannedingsen som de hadde inn i. Nei, det var ikke noe sampling. Okay. Men i hvert fall... Det var bare at det lignet for mye på Marvin Gaye. Jeg vet hva låt jeg snakker om her. Altså, hvilken Marvin Gaye-låt det var. Det lignet veldig, da. Nei, jeg synes ikke det, altså. Altså, det er... De har faktisk lånt av stemninger. De har jo det. Men da er det på en måte, ok, hvis du lager filmmusikk da. Men akkurat det der, når det er abstrakte ting, så er det veldig vanskelig å håndheve det. Ja, men det er helt umulig. Men Marvin Gaye-familien er clean gjerne da. Og det er sånn der, nå er det jo alle som har låtrettigheter nå, de selger jo det videre til andre folk, som bare sitter og bare casher inn og saksøker folk og finner ting. De er helt ville på det da. Så de tar jo alt som kan krype og gå, og så går de inn til forlik, og så casher de. Det er derfor jeg aldri spiller gitar på nachspiel lenger.
Jeg så gitaren din var knekt. Det var en av de tre oppdateringene du har på Instagram. Ja, ikke sant? Norwegian-flyet ditt knekte gitaren din. Ja, jeg kom på Sola flyplass. Jeg var I Stavanger og gjorde stand-up. Og så sier jeg, hei, skal jeg ta gitaren med meg på flyet, eller kan jeg sende den? De bare, nei, nei, du kan sende den som spesialbagasje, det null problem, liksom. Da de veldig nøye og sånt. Jeg bare, oi, ja, okay, kult. Mm. Så sa jeg, men jeg kan ta med på flyet. Så bare, nei, vi vil anbefale deg å sende den under der. For det blir fullt fly, og da det liksom problem med bagasje. Ok, da sender jeg den, greit. Får den tilbake igjen, knekt. Og så, det at den var knekt, det var en, men de der folkene på Gardermoen som skulle liksom da, du må bort I en skranke. Mm. Så sier jeg, da gitaren min knekt. Og så, I stedet for å si sånn, åja, det var jo dumt, og det beklagelig og sånt, så tar hun bare liksom, hun ser ikke på meg engang, hun bare går og henter to sånne skjemer, og sitter bare I ro, fyller ut de her. Det var bare sånn, og så fylte jeg de ut, så det bare var sånn, ingen empati for min knuste gitar, ikke noe sånn, jeg ville jo bare, jeg ville ha litt empati her. I kassa, empati, empati? Jeg ville ha litt sånn der, du, oi, jeg vet hvordan du har noe empati. Du, det var trist å høre at jeg har ødelagt gitaren din, for jeg ville at hun skulle ta litt ansvar. Ja. Altså, du vil jo at hun, du vil jo ha litt sånn ansvars, jeg vet når jeg ringer til Telia og kjefter på de for et eller annet, så vet jeg at han som sitter i telefonen, ikke ansvarlig for Telia sitt nett. Ja. Jeg vet det. Men da gjør du det for å ventilere. Men, han jo en talsperson, så jeg må snakke til. Det må jo gi en ringvirkning her, du, sant? Ja, men du tenker jo at I og med at han tar imot lønn fra disse motherfuckerne, ja. Så skal du... Hvis du tar penger fra de folkene der, så du medskyldig Nei, I mitt problem. Da du på en måte... Du får såpass mye lønn fra det firmaet her at du faktisk pliktig til å motta all dritten fra meg. Det er stillingsbeskrivelsen. Ja. Altså, jeg for eksempel vet at parkeringsvakter ikke de som har bestemt at det skal være sånn. De går bare ut og håndhever det. Ja, men fy faen, de er faen meg slue da. Altså, de er en gjeng med... Altså. Jeg tror parkeringsvakter... litt kjipe, ja, de begynner snill og så merker de at folk så kjipe med de og så begynner de å bli kjipe tilbake, det jeg tror en vicious circle ja, de, liksom sånn ja, men jeg prøvde jo bare å være grei, mann neste gang skal jeg ikke være så grei og så blir de bare de monstrene til slutt så bare spiser de levende babyer framfor deg altså, vi måtte omringen sånn hva var det heter, parkeringsvakt? Nei, hva heter det for noe? Parkeringsvakt? Det heter parkeringsvakt. Ja. Det stod helt stille. Mm. Hvis jeg og naboen står og går på en lekeplass, så ser vi, vet at han kompisen min har, jeg har ikke betalt for å parkere da, så kommer det en sånn bil inn, sånn Easy Park-bil. Så fikser han det på telefonen veldig fort da, får på sånn Easy Park og så setter på penger. Da. Ja. Men så vet jeg ikke om den går igjennom fort nok da, så går han der, så ser han at vi står nesten ved siden av bilen, og så går han likevel bare opp til bilen, og begynner da å skrive på en bot, og så går vi bort han, stiller seg på hver side han, og snakker med han, men han vil ikke snakke oss, for akkurat som på en måte han skynder seg med å gjøre ferdig boten da. Ja. For jeg tror i det han skrevet ut boten, så kan han ikke gå tilbake på det. Det stemmer, ja. Hvorfor han så ivrig på det? Får han en bonus? Ja, det det jeg begynner å lure på, bare sånn der, hvis jeg bare sånn heve av blikket, bare sånn, hei, det deres bil? Ok, men... Jeg ville flyttet den hvis det var dere, eller jeg ville blitt betalt, for jeg kommer til å skrive bot her hvis dere stikker noe. Ja, men, ok, fortell historien. Jeg helt ærlig nå. Parkerte dere bilen på riktig plass, og så gikk dere bort for å betale på... Jeg tror han hadde betalt, vi hadde hver vår bil der. Han hadde jo, jeg hadde på sånn Easy Park, du kan jo betale for langt frem I tid, ikke sant? Men han hadde gått ut, så han hadde ikke fornyet han, så han kom bort og kikket på den, og så han så synes han ikke hadde betalt, og så greide han akkurat å liksom, aktivere en ny betaling I det han stod der, et eller annet sånt da. Men han var akkurat som i stedet for liksom, han så ikke på oss eller prøvde å snakke med oss. Og det der tror jeg liksom litt sånn der, at jeg tror ikke parkeringsvakter så veldig interessert å snakke med mennesker. Det er ikke sånn, hei, det du som eier denne bilen her? Åja, ja, men du vet hva. Men her det jeg lurer på, insentivet. Som til de som jobber der? Ja, altså insentivet til han fyren å være cheap da. Altså får han en bonus, det jeg lurer på. Får han en bonus på det? Jeg lurer på om det er litt sånn, hvis du tenker på verdighet I jobben og sånn da. Altså du vet at... Hvis jobben din å leve av at folk gjør feil, og det det som gir deg en bedre sommerferie, da har du en fucking... Da du et jævlig menneske. Ja, kanskje. Men tenk deg hvor tilfredsstillende å skrive ut en bot. Sikkert jævlig digg. Men sikkert bedre enn sex.
Sett en situation här nu. Du är parkeringsvakt, ja. Detta är jobben din. Mm. Det är ganska pes att byta jobb och göra något helt annat. Det tar lite tid, ikring, så detta är en jobben du har. Ja, men du får inte jobb efter. Du får inte jobb efter att ha varit parkeringsvakt. Vad är det värsta som kan ske i jobben som en parkeringsvakt? Det är ju att bilägaren kommer i det du håller på att skriva ut en bot, mm. för blir du konfronterad, det blir dålig stämning, det blir obehag. Mm. Det tänker jag, det är liksom de faktiskt kikar på bilen, checkar det olagligt parkerat. Okej, här är bot på gång. Tar sig god tid, kanske väntar lite, ser om det är någon sån bilarna i närheten och så sätter jag med båten. Då tänker jag de har lite högt blodtryck. Det tror jag. Jo. Tror du inte det? Det är sån där sån dunk dunk klockan tickar och man bara sån det är nästan sån där heist eller sån getaway grej att vi har som ett minut på sig på att skriva ut båten här nu och get the fuck out. Jag lurer på om det finns tal på hur många parkeringsvakter som blivit slått ned under en sån situation. Ja, han kompis så det är Einar. Hallå Einar. Han vet vem han är. Han vet vad han har. Jag tror han faktiskt fick han blev väl anmält för det, men han stack av gårde med den där parkometer. Han tog ju hellre häfte nappade ut av händerna på parkeringsvakten. Oh, ja. Och började ju tro lite och sånt då. Ja. Så jag husker inte historien helt precis, men han blev ju då straffad för att han hade ju trua eller förhindra en offentlig tjänsteman eller ja, det för, ja, för det är ju under den loven ja. Okay. Ett land sånt upplägg då. Så det att sticka går med det där nu brukar vi bara såna elektroniska ting, men jag tror han nappa ut det där vad heter det, inte checkhäfte men där bothäfte till parkeringsvakten. Ja, inte gör det. Inte gör det. Det blir dyrare. Fan. Det är så dyrt att parkera fel då. 700-800 kronor. 900 kronor betalt jag sist gång jag parkerade fel. För oss så svider det lite. Men hvis du har god råd så är det ju bara parkera fel. LO, jag fick bara boten. Oj, ja. Går så bra ja. Ja. Det är disse teknologiprojekten dine. Man begynte å tjene penger allerede. Jeg skal love deg. Det är sjelden vare. Cha-ching! Ja. Ja, jeg skal jo stikke jo til det er jo snart jul, jeg skal stikke på tur, reise vekk. Selvfølgelig skal du det. Må reise litt vekk. Kan du ikke se julen i hvite øyet hvis du single og nærmere 40 år? Jeg vet ikke hvor jeg skal. Meg og en kompis snakket om å reise til Costa Rica faktisk. Perfekt. Costa Rica jo der de fra liksom har Jurassic Park. Det liksom der de dinosaurene da. Mm. På en øy i Costa Rica. Så jeg tenkte kanskje jeg skulle reise på en sånn øy. La oss heller snakke om det såre temaet julen. Jeg begynner bare å gråte. med familien. Altså, på en måte, ja, men synes du sånn innerst inn, bare sånn der, akkurat julen, skulle du ønske at liksom, faen, skulle vi hatt den der familien, bare det kosen og det sånt, bare sånn. Eller synes du det veldig deilig at du ikke trenger å forholde deg til julen, sånn som vanlige folk må gjøre, holdt på å si, som er liksom i den der den A4-rammen da. Men nå sier du implicit at jeg har et problem med familien. Ja, nej, inte i familjen. Det är det med att du inte har kärste och barn. För det svar på det spörsmålet är ja. Ja. nej, alltså jag har varit i hemma i julen 1000 gånger. Ja, jag snackar ju med föräldrarna på något sätt. Skulle du önska liksom eller sån där syns du det är kipt att se liksom kompisar liksom fira jul hemma med kids och barn och Nej, på ingen måte. Jag unner alla folk som har det och lika det allt gott. Ja, det vet jag, men syns du det är kipt? Nej. Nej, du savner inte. Altså, nå lurer jeg sikkert veldig mange folk på, og inkludert meg. Hva er spørsmålet? Ja. Hva er det jeg synes det er kjipt? Nej, för du har gjort. Vad är det du säger? Att jag syns det är att du har varit, jag tror du har varit sån av och på singel sedan jag blev känt med dig 2009, 2010. Mm, ja, jag blev känt 2011. 2011. Ja, då var vi hade kyrketid för första gången. Ah. Du var en av de hyggligaste vi mötte i PD. Jag husker Kjartan och andra. Det husker vi alla var eniga om att. Ja. Wolfgang, han var jävla hygglig fyr. Så bra. Ja. Gott första tryck. Du är väldigt god på det. Och så nu har jag jobbat i popsalongen ja. I 2013 ja där. Ja. Då var ju du min vaktchef och det var ju du var väldigt hygglig hela vägen. Du och Mats Borkebygge var ja, fina folk. Jag likte väldigt gott de där. Hemligheten. Docka to. Ska vi ta och producenten. Vet du vad hemligheten är? Vet du vad hemligheten är? Ett gott första intryck. Det kan du leva så extremt länge på. Du kan vara ganska kip. Jag liker att fucka med. Du kan vara ganska kip efter ganska jag liker att fucka med första intryck. Du gör det. Ja, ja för att jag så det är så gøy när folk är lite sån fräck. Alltså det var idag för exempel en som skrev: "Hej, är du ledig för en firmajobb i Bergen idag?" Mm. Så sa jag: "Nej, jag måste Oslo."
Altså bare sånn, du død for meg. Jeg liker den liksom konflikten, så det gøy. Det moro liksom, og så skriver jeg liksom, hvem du tror du så bare sånn, ikke prøv deg. Og så liksom, lager litt sånn falskt helvete, det gøy. Det ikke gøy, men ekte helvete. Falsk helvete. Du falsk helvete. Info kontrollert det, altså du kan, at du kan styre problemene selv. Problemet, tror jeg da, det at folk kanskje tar en joke. Og folk så hårsåret, du ser jo det. Ja. Folk så på vakt, bare liksom sånn, sånn snakker ikke folk til meg. Bare sånn, hva du tror du er? Men det jo, det ikke litt sånn der, hvis man tar seg nære nå, så det for at det litt sånn, det noe som man faktisk har tenkt på selv, og problematisert opp i hodet sitt da. For hvis jeg hadde kalt deg et eller annet sånn, en nazist da, så hadde du tenkt sånn, nazist, altså, hva faen for en tulling er det her? Det her tar jeg ikke innover med helt tatt, men så kaller jeg noe annet da, narsisist, og så, hvordan våger du? Ja, ikke det at du tar det liksom ja, det, innover det, men to dårlige eksempler der, hvis du skjønner på en måte, nei, hvis du faktisk toucher innom noe som er en liten snev av sannhet. Jeg synes det var et godt eksempel, faktisk. Okay. Fordi at når du sier at du er nazist, det er bare sånn, nei, jeg er ikke nazist, fordi at jeg mangler de komponentene. Du må lere av det også, ja, men jeg plager deg ikke. Riktig, for jeg mangler de komponentene for å være det, sant? Altså, jeg er ikke rasist, jeg vil ikke at hvite rasen skal regjere planeten, bla bla bla. Men når du sier narsisist, så er det litt sånn at der, jeg er liksom, ja. Sant? Og det, nei, det er jeg i hvert fall ikke, for det har jeg tenkt veldig mye på om jeg er, for eksempel, sant? Men igjen, jeg har jo hørt de verste ting i verden, men det er jo bare til å si sånn, ja, nei, det er jeg uenig med. Men jeg tror hvis du toucher litt innom sannheten på ting, og er en sånn fyr som konfronterer eller mobber, eller liker å erte andre folk, som for eksempel, du Anders, du driver, disser og mobber alle andre komikere, du lager dårlig stemning der. Så. Ja, stemmer. Du rakker ned på andre komikere som er under deg. Ja, jeg gjør det. Ja. Jeg elsker det. Jeg elsker å utøve det falske hierarkiet som det er i komibransjen da, altså nybegynnere for eksempel. Jeg elsker jo bust balls til nye folk. Jeg skal gi deg et godt eksempel. Ja. Jeg hadde gjort stand-up i noen år, så var det en ny fyr som begynte. Og så sa han liksom sånn, han var veldig nervøs, han første gang han skulle på scenen da, så sier han sånn, ja, hvordan tror du det kommer til å gå med meg i dag da? Og så sier jeg, du, jeg... Legger opp det spørsmålet. Så sier jeg, han vet ikke hva jeg kommer til å si nå. Så jeg sier til han, jeg tror at du kommer til å steike som en maur under et forstørrelsesglass. Så sier jeg til han. Og så, og så går han på scenen, og så ler de av han, og de synes vitsen hans er bra, og så går han ut og sier han, ja, hvem er muren nå? Så jeg bare sånn, det var bare en joke, liksom. Og så går det noen år, og så, var man og drakk og sånne ting, så sier jeg plutselig en person da, etter mange år, du, jeg synes det, faktisk du var litt cheap i begynnelsen når jeg ble kjent med deg, nå liker jeg deg, men jeg synes du var litt cheap, fordi at når du sa det med muren, jeg bare, alvorlig. Jeg sa til henne, er du helt dum eller? Da sa jeg til henne, er du helt fucking dum? Bryr du deg om det? Der, liksom, er du så sensitiv? Fuck deg. Jeg trenger ikke dette her. Hvis du er så, tenk å leve livet sitt på den måten der da. Gå rundt og ta seg nær av ting. Holy fuck liksom. Unnskyld språket. Nå kommer vi meg her. Opplevde det der også, altså, spesielt sånn nybegynnere når de begynner. Jeg skjønner at folk er usikre, og de vet ikke hvordan verden er, og så ser de noen som drar på litt lengre, og så tenker de sånn, jeg håper de liker meg, for det, jeg vil også gjøre dette her. Og så er du litt sånn frekk med de. Og man er jo stort sett alltid frekk med, synes jeg da, frekk med de som man liker, eller synes det liksom er ok. Ja. Du kan tro at de tåler det, sant? Ja. Og så takler de ikke det, og så er det bare sånn, fy faen, hvor trist. Ja, for det er noen ting jeg tenker på ofte, at de menneskene jeg ikke helt liker, eller ikke kommer helt overens med, de tøyser jeg aldri med. Ikke sant? Og jeg har aldri vært mer bevisst på det enn akkurat nå. Jeg har vært på reiser rundt omkring, når jeg har møtt andre folk i denne bransjen, og så er det folk, de som jeg kødder med, og slenger drit til, og jo mer jævlig det er, jo mer liker jeg den personen. Men det er noen som bare ikke tåler det, og da tenker jeg sånn, ok, greit, det var bra vi fant ut av det da, sånn at vi kan konsentrere oss om andre mennesker. Ja. Men det er jo det denne filmen The Untouchables også handler om, han der, den franske filmen med han der vikingen, så får han der svarte til hjerne, han der halvgangsteren, og de blir jo superbeste venner, men han var så drittlei av, han var jo handicappet og satt i rullestol, han var så drittlei av å bli behandlet som en handicappet. Ja, ja. Han hadde altså synd på han, og liksom skulle hjelpe ham, men han, andre fyr, han kødda jo med han hele tiden. Ja. Kan ikke du bare reise deg opp og klø deg litt, eller?
kan du gå opp og vaske deg selv på henne? Åh, ja, stemmer det, du har ikke bein her. Ja, ja. Ja, og det som på en måte alle har jo lyst til å bli gjort narra på sine premisser, skal jeg si, sånn, på en måte. Ja. Og det jo sånn der med en gang, men ja, det noen som ikke liker, altså det noen ikke jeg, folk jeg faktisk omtaler som gode bekjente, som jeg veldig usikker på hvor langt jeg kan kødde med deres, jeg, både gutter og jenter, kanskje mest jenter. Og jeg kødder uansett, men, og hvis folk, synes liksom at, ja, nå gikk du over grensen for eksempel, så tenker jeg, ja, ok, greit, unnskyld da, men vit at jeg har ikke et ønske om å ødelegge deg som person, sant, altså det bare, I'm just breaking balls, som de sier, sant, og det, og jeg tror, skal jeg være helt ærlig, jeg tror det norske språket og sant, kulturen vår er at man skal ikke gå rundt og gjøre sånn som man gjør i New York eller i England, eller, så du være litt sånn her, at man er litt sånn frekk og spydig og sånne ting. Da. Altså, vi har ikke, for eksempel, det her er en elendig referanse, men det var en eksamensoppgave på ungdomsskolen for mange, mange år siden, som det var ironi da, tekstene var ironi og alle, det var sånn 98% strøk på den eksamensoppgaven, det var en norsk oppgave og det handlet om jul og at de brukte fettet fra faren til å lage såpe og det var liksom, det var bare tull og liksom sånt, og så var folk sånn ja, jeg synes det, og de skulle analysere den teksten eller, jeg synes det var rart at de hadde såpe fra badek, altså sånn Det er bare kødd, liksom. Men folk forstod ikke det. Og det sier jeg jo, og det var jo en, den generasjonen jeg var med i, sant? Det var noen som var 2 år eldre enn meg. Så den eksamen måtte bli, eller alle ble fritatt for den eksamen, sånt, for det var så mange som strøk på den, for de forstod ikke ironi. Og nå er det folk som tenker, nei, det stemmer ikke. Fuckings Google, det finnes... det her var når jeg gikk på ungdomsskole, så det her var i 1997 eller noe sånt. Og det er jo volym på det da, det er jo veldig høy lyd på å høre da at kanskje kulturen vår ikke så veldig altså nå ranter og raver jeg nå er det varm luft som kommer ut av meg her, men det er viske. Men har du lagt merke til en ting på TV nylig? Og dette her tror jeg er spesielt for Norge. At alle TV-programmer som er underholdning har stort sett perukker på seg. Og det er et eller annet med at revy... Altså som metafor? Nei. Altså de har faktisk en perukk på hodet sitt. Eksempel. Du hadde... Altså, jeg digger jo KLM, det var jo revyhumor, sant? Parikk og sånne ting. Og så kom Åpen Post og Lille Lørdag og sånt, og det var parikk på hodet. Fett kult. Går det mange år. Fortsatt kjører man parikker på hodet, By og Rønning. Året etterpå så kommer han der... Kjell og Kjartan. Kjell og Kjartan. Han er Kristian Valen. Så hadde han et parikkprogram. Så kommer underholdningsavdelingen. Alle parikker på seg. Ok, fett. Og så kommer Martin og Mikkelsen parikk på seg. Og så kommer parterapi, parikk. Altså alle har parikker, eller i står i karakter. Så har du vaktmesteren i bordetslaget. Parikk, parikk, parikk. Og så har du videre de andre TV-programmene som blir... ja, TV2, jeg har glemt hva de... Men det er bare sånn... It speaks volumes, du, at det er så mye, og da tenker jeg, hvorfor er det sånn? Og da har jeg tenkt litt på det, og det her arresterer meg gjerne. Men det virker som at når det er ingen tvil om at, åja, han har parrykk på seg, og det han sier nå, det er bare tull. Så da kan han si hva han vil, for at igjen, han har påstinget parrykk nå, så han mener ikke det han sier. Ok, alle forstår, alle er med meg. Greit, action. Og så er det sånn at, ok, nå kan jeg si syke ting, eller seksistiske ting, eller jeg kan være en sånn stereotyp, og liksom sånn, ja, ja, jeg er nå ute og lufter bisjen, og det er noe så farlig nå, vet du, i dag, og så, åja, parrykk på seg, ha, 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 alt er trygt, alt er fint. Ja, men hva er poenget ditt, at du, det er vanskeligere å kommunisere den ironien uten parrykk? Så er da neste tema, ok, parrykk, alt er tydelig og sånne ting, og som en gang da, humoren er litt utydelig,
så blir folk liksom ser etter, hvordan kan jeg bli fornærmet av dette? Tuller han med meg nå? Eller tuller han med situasjonen? Jeg forstår ikke. Og så blir det sånn, ok, men det enkleste for meg er at jeg fornærmet på en eller annen måte. Mm. Og det, det det er vel hele den Tore Sagen gate oppsmørt da. Ja, jeg tror kanskje det litt annerledes. Han har jo nesten på seg en, en radioparykk også, faktisk, når han gjør det. Ja, og der også er det et nytt TV-program, Radioresepsjonen, som har gjort narr av norsk humor i alle år, og stand-up. Nå gjør Steinar og Tore stand-up. Ok, fett nok, jeg synes det er dødskul. Mm. Og så får de TV-program, hva er det første de gjør? Ta på seg parrykker og gå i karakter. Ok, mm. ok, greit, men det liksom sånn, når det man skal gjøre noe annet enn å ta på seg en parrykk? Det bare liksom, jeg skjønner, vi må alltid ha det, jeg forstår det, men hvor mye av det kan vi ha? Mm. Hvor mange parrykker er det vi skal ha? Er det fordi jeg holder liv i et kostymelager som gjør at det fortsatt er sånn, eller er det, hva er opplegget? Jeg skjønner det ikke. Men er det en humortradisjon, eller er det et sånn ja. Sikkert kort? Er det sånn, jeg vet, dette er lett å kommunisere for et bredt publikum, at de skjønner, liksom, ja, tar humoren fortere? Der tror jeg du inne på det. Hvis ja. Jeg kan få lov å ytre hva grunnen til det er. Jeg tror ja. Det har at den norske kulturen er bygget litt på at det skal være så tydelig som mulig. Og med en gang det er utydelig, så driter folk i buksen. Og han sa mye syke ting. Hadde han parrykk på seg? Nei. Ja, da må vi ta det her seriøst. Altså, mm. det er litt sånn... Mm. Ja. Jeg ser jo på dette på scener av og til. Jeg elsker parrykk selv. Jeg digger det. Jeg tar på seg en maske, eller gjør hva du vil, og tuller og tøyser. Ja, ja, absolutt. Men... Det er liksom, det er ikke den begrensning hvor mye vi kan gjøre av det samme. Blir ikke folk lei til slutt? Til det siste så er vel det, så lenge et spørsmål er etter parrykk, eller den type humor, eller gå i karakter da, er vel kanskje rettere å si. Mm. Så hadde jo folk funnet på noe annet. Altså, men jeg tror det er et veldig bredt publikum som synes det er veldig gøy, og det er veldig, jeg tror det er veldig premissstert da. Du, det er veldig, veldig enkelt ja. Å kjøpe det. Men, enkelt å kjøpe det? Ok, men hva med at vi gjør litt andre ting som er litt vanskeligere å kjøpe? Kanskje vi kan da få en større humorgevinst? Mm. Hvem er det som gjør det bra uten parrykker, synes du? Er det noen gode eksempler på det? Mm, mener du i Norge eller i verden? Norge. I Norge. Vel, Dag Sørås. Mm. Veldig morsom fyr. Tenker du det siste showet til Atle Antonsen og han Bård Tufte er... Jeg har ikke sett det, men jeg hørte at det er dritbra. Ja, det er et eksempel på en måte at... Ja, men begge de to, liksom, det er akkurat som... nå vet jeg ikke hvor mye de gjør det lenger, men de har liksom gått litt vekk fra parrykk. De har liksom nå blitt mer... Her er meg, her er jeg som person, da. Ja. Så den er jo grei, men... nei, det er mye morsomme folk. Jeg digger ja, Jonas Berglund, en jævla morsom fyr. Og, ja, altså, men sett bort fra stand-up-komikere da, som ikke har parrykk på seg, da, så er jo det mye folk som improteater, som er flinke å gå i karakter og sånne ting. Ja. Oli Værmskog, for eksempel. Oli Værmskog. Ja, det beste, ikke sant? Han må holde seg unna meg, for jeg, I'm gonna cut a bitch. Altså, hadde du greid å banke opp Oli Værmskog? Men er det jo klart? Har du sett? Det der minner meg om det her. Hva faen, hva gjør du for å få sånn der liten bulk der? Trener du isolert biceps? Jeg trener isolert biceps. Isolert biceps? Mm. For deg som hører som på, jeg viste biceps med et kamera. Ja, det er faktisk, det er veldig flott. Det var et bra radiofaglig grep der, men Anders. Men det glemte jeg å si. Jeg var veldig flink på radio, når jeg jobbet på radio. Ja. Det som jeg ikke så var så flink på, det var å motivere de jeg jobbet med. Det var jeg veldig dårlig på. Oh, ja. Og det var ikke den ledelsen rundt meg som var veldig flink på heller, å følge opp ting. Det var ikke det made to be da, så enkelt som det. Dere tre hadde det gøy, men dere var liksom ikke meant to be til å bli en stor suksess. Sånn er det bare. Sånn er det bare. Ja. Og det må man bare leve med. Ja. Jeg leier de der. Ja, men det kunne jo... Nei, kanskje ikke. Skal vi jo come back? Jeg trener isolert biceps, det var det du sa. Ja, det var det jeg var inne på. Det er mye viktigere samtale. Isolert biceps. Og for de som lurer på hva isolert biceps er for noe, arresterer meg hvis jeg tar feil her nå. La oss si at du sitter på en sånn benk, og så har du
en slags sånn, du legger albumene på en pute, og så trener du biceps mens du sitter lenere over den benken her. Og så digger deg selv. Og så har du støtte under albumen, yeah. og da får du, i stedet for å ta fri biceps. Det viktig å snakke som du gjør i WWF. Nei, det World Wildlife Foundation. Hva heter de der wrestling, Romania? WW. Hva skal jeg skal melde meg inn i WWF og bare kikke ass? Så bra da at du har byttet at du har funnet sånn aktivist i det. Jeg skal få meg slåss, og jeg skal trene. Nei, hva heter UFC, tenker du på? Nei. MMA? Wrestling Mania. Oh, ja. Welcome to the WWF Wrestling Foundation. Jeg vet da faen jeg, i hvert fall. Ja. De snakker sånn sånn. Ooh, yeah. Randy Ray Savage. Ooh. Det gøy å høre på det. Det gøy å høre på Joe Rogan og sånt da, når han driver og er kommentator. De flinke på det. Amerikansk som vestlandsk funker veldig bra til det greiene der. Jeg får helt fnatt av østlandsk i alle sammenhenger. Gjør det. Bortsett fra sosiale sammenhenger. Jeg føler at alle nordmenn, nesten alle nordmenn har kanskje litt sånn østlandsk kompleks, at man har vokst opp med mye østlandsk om barneteve, at liksom, ja, ja. Jeg har merkt at liksom, både mine vestlands, slekter på Vestlandet og i Nord-Norge legger om til østlandsk, når de skal fortelle historier til barna, eller være, liksom, gå i karakter liksom, for barn, eller et eller annet sånt. Mens jeg synes det er østlandsk på sang, film spesielt, er liksom så jævlig kleint og rart og knotete, stakkato, fungerer veldig dårlig. Vi inne på det interessante her nå, fordi at jeg, når jeg lekte når jeg var liten, så snakket man østlandsk i karakter. Ja, du gjorde det. Ja, ja. Ja. Det alle nordlendinger, alle som ikke snakker østlandsk, snakket østlandsk når de, det var lekestemmen. Ja, på grunn av radio og TV sikkert. Ja, og det er veldig, som jeg hadde en vits for mange år siden, så var det sånn at det er veldig vanskelig å imitere bergensere som barn. Du kan ikke være østlending og si sånn, ja, da er vi direkte fra stasjonen, altså liksom sånn, du kunne ikke være liksom David Vatne, liksom, sant? Nå skal vi i sandkassen og leke med biler, og vi skal lage tunneller og sandslott her i sandkassen, nede i lekeplassen. Det skal dårlig at de snakker om meg i en podcast som ingen... Nei, jeg har mistet litt, ja. Du kan ikke være Helge Jordahl, for eksempel, og si sånn, ja, nå er jeg en 8 år gammel barn, ja, hallo, nå... Det var liksom min Helge Jordahl. Det var ikke så verst, det var litt som vi hadde pitchet det litt ned. Ja. Det høres som Helge Jordahl. Helge Jordahl. For de som under 50 år kjenner ikke hva jeg prater om akkurat nå. Nå har du parikket på, vet du. Ja, nå har jeg parikket på. Det du hørte nå, kjære lytter. Audiovisuell parikk. Det var en visuell parikk. Audiovisuell parikk. Det audios. Det audiovisuell parikk. Du vet hva du burde gjort litt penger på? Hva? Voice-ting. Åh. Men voice-reklame. Mon amour. Nei. Hvor var vi? Voicing. Østlandsk? Østlandsk? Nei, vi går gjennom CV'en min som voicer. Ok. Men du har du voicer? Jeg har gjort noen ting. Eller, jo, jeg har gjort noen ting. Ja, da vet du at det er sant. Jeg har gjort ting. Det som jeg har gjort er at jeg har vært inne på en del auditions på piloter, og så har jeg vært på piloten, lagd, så har ikke blitt piloten blitt noe av. Ikke snakker vi TV-serien da? Blant annet. Jeg snakker om TV-reklame da. Ja, men, radio-reklame. Ok, men la oss si da, nå har du et produkt, du vil at jeg skal gjøre en audition for et produkt, audiovisuell perikk. Det er et veldig bra bandnamn, audiovisuell parikk. Nei, det er ikke det. Nei. Men ok, så hva er det du vil at jeg skal reklamere, så skal jeg da gjøre en voice? Jeg sa bare et som et tips til deg, som en slags biintekst, så du slipper å dra ja, men, alt av for å gjøre stand-up-jobb. Du tenker at du kan voice en ny film da, eller reklame eller et eller annet. Men det var bare et tips, vi snakket egentlig ikke... I en verden. Østlandsk snakket vi om. Ja. Kan jeg snakke sånn? Jeg snakker sånn resten av programmet ditt. Ja, Wolfgang. Hva har du mer å snakke om? Det, apropos det, jeg kødder vi med jobben på her i dagen. Ja. Og det er jo at jeg synes det er et eller annet med... Vet du hva YLTV er for noe? Nei. Det er et eller annet med noen norske, skal vi si, rappere, eller folk i liksom det... skal vi kalle det urbane, hiphop, R&B-miljø, som snakker veldig sånn som det her. Velkommen,
du är på du är live på alltså det är liksom det är sån staccato. Alltså helt grejt liksom vad du gör på mode I musik eller I på mode I ett slags sån kunstuttryck eller vad ska kalla det men liksom I dagligt talen börjar gå över I en slags sån hiphop staccato hiphop flow med snacka där tänker sån yo kanske vad kommer till detta program vi ska vidare I showet med dessa sakerna här. Okej, fett. Inte så illa. Inte så illa. Okej. Okay. Men Rett opp og ned, hør hva jeg har hos Ok, nå skjer vi helt ut der Unnskyld Vi skal ha en seriøs samtale om det Unnskyld jeg skulle ikke henge ut YLTV på noen som helst måte Jeg synes de gjør en helt kongjobb Men det bare en del innslag der som Det slår meg som at de Dette programmet her jo sponset av YLTV YLTV Din leverandør innenfor Rap TV Hei, velkommen til YLTV Nei Det här funkar inte. Är det sånt ni snackar? Vi må, jag måste snacka med det här på någon som är på samma bögling som. Du men jag vet ju fan inte kan du snacka om. Är inte vi lika gamla? Ja. Och du snackar ju om ting som är inte 20-åringar du snackar om. Jo. Jag är ju 55 år gammal. Jag kanske driver och snackar om fuckings rapper. Kan man säga rapper I Norge då? Uff, det är många. Stig van Eyck? Jag är rapper. Han är en rapper. Var vi? Vi skjer jo totalt ut her. Vi var på Østlandsk. Der hadde du et par ting å si, for du synes det var interessant. Claptrap, det fortsatt et band? Ja. Okay. Du husker den altså? Multiside? Multiside. Ja, det var bra da. Og det heter ikke Claptrap, det heter Multiside. Okay. Ja, Multiside med trap, Claptrap. Jeg vet, det en visken, det funker. Det en visken. De funker som faen. Dette her kanskje den mest usammenhengende podcasten jeg har gjort I den serien her så langt, av I alt 24 episoder. Du, hvordan føles det å være den eneste gjesten som har vært det to ganger? Är det sant Wolf? Mm. Jag vill bara säga jag är alltid alltid glad när du ringer, alltid glad när du vill ha lite av denna kakebiten här vi serverar på Wolfgang V sin live podcast här ifrån Fornebu Arena. Eller Telenor Arena. Så du kødde det bort. Jeg hørte at du synes det var litt gøy at du var den eneste gjesten som har vært her to ganger. Og så går du rett på audiovisuell parrykk. Audiovisuell parrykk. Ja. Ja. Du, jeg beæret at jeg her nummer to. Jeg gleder meg til å ha en podcast, da skal du være fast innslag. Mm, nå skal jeg aktuelt lage podcast allikevel. Jeg har jo tenkt på det I de siste fem sekundene. jeg tenkte jeg lurer på om vi skulle gjøre en match og spesial. Eller vet du, kanskje tidenes mest glemte konsept. Ja, match og spesial. Det var en engangssending på P3 hvor du, jeg og Stian blipp. Ja. Kjørte, spilte macho-låter og snakket macho mellom. Ja, vi snakket om... Alle kompisene mine digget det. Synes det var et veldig bra program. Ja, men hvorfor kan ikke vi lage et radioprogram, meg og deg da, og så en til, der det macho-spesial? Ja, men hei, skal du kaste Stian blipp fra macho-spesial? Ja, men han blitt feit nå, og fått unge. Og... Her har han lagt på seg. Ja, han blitt dritfeit. Har han det? Hva har han sluttet å trene? Ja, jeg har hørt at han har spiseproblemer. Han sitter og feeder seg selv med hamburger. Han blitt Elvis. Han bare har på dø på et toalett, tror jeg. Så det har sluttet å henge sammen? På grunn av fedmen hans, ja, derfor. Han spiste opp forholdet. Nei, altså... Men det var jo helt sånn apeshitting på trening, og ja, helt vilde. Men jeg må innrømme det sånn treningsmessig, så jeg holder ting ved like, men jeg klarer faen ikke å... Og jeg klarer ikke å øke sånn... Du kan ikke motivere meg. Nei, men det, så, jeg merker liksom... Hugh Jackman, som jeg sammenligner med meg selv med, det jeg sammenligner med kun med de som de beste... Og han sa det at treningen ikke et problem. Og som det enig med, det ikke et problem, for du først kommer det på treningsstudio, så det greit. Mm. Men det denne spisingen etter trening, som et helvete. Et helvete? Ja, fordi at, et helvete. Fordi at du må spise jævlig mye kylling, du må passe på å spise så mye, så må du kutte av spisingen, og så må du gå og trene, og så må du holde det I sjakk hele tiden. Og det et helvete. Det rent helvete. Men når jeg tok 100... Hør! Det slitsomt. Lytter, du som hører på. Når jeg løftet 120 kilo I benken, ok? Og jeg tør ikke nevne hva andre ting jeg tok. Helvete. Jeg slengte rundt meg, faen meg, biler. Så? Spiste jeg som en forbannede jævel. Ja, men trengte du... Måtte du spise så mye? Spiste du for mye, eller spiste du akkurat nok? Jeg veide jo 90. 90 kilo var ganske tynn, sånn, men jeg hadde solid
muskelmasse. Du hadde diskopex. Ja, ja, faen meg. Jeg kunne spise det bordet her liksom, bare og le meg ihjel. Ja. Så når du ikke trener sammen, så er Stian blitt familiefar, og du... Jeg er ikke familiefar. Jeg henger i lysekroner rundt i Oslo, og jeg husker ikke hva jeg heter. Faen, jeg gleder meg til du blir familiefar. Jeg tror det kommer til å skje på et tidspunkt. Du, jeg har jo... Jeg har absolutt... Donert noe, så er det. Jeg har ikke donert... jeg har donert sperm uten at folk har visst om det. Ja, uten resultater. Folk har sagt sånn, ikke doner, og så har jeg donert. Men poenget... Ok, dårlig. Stryk den siste der. Men... jo da, ja. Hvis jeg finner en interessant person, så er jeg klar for å bygge stakettgjære og kjøpe en hytte og seilbåt og speedbåt. Og, jeg visualiserer en sånn situasjon der liksom, du har en vakker kvinne som sitter der og leser bok i den der solsengen, og så løper sånn nakne barn rundt og er helt gal, liksom. Og så driver jeg og maler stakettgjære. Nere på Sørlandet en annen plass. Mm. Ja, se for meg det. Ja, så vakkert. Det er vakkert, og så er det en hund som løper rundt som er gal. Mm. Så alle er gal. All right. Jeg gleder meg til det. Så, ja. Men jeg har ikke lyst til å få barn med feil person. Du er ikke sånn, det leder oss inn på en litt gøy greie. Du er ikke en av de her som sier, jeg skal ikke ha barn, det er nok mennesker i verden her. Jeg har hatt den tanken. Har du det? Ja, men så tenker jeg, oh, fuck the world litt grann. Jeg driter jeg om det for mye folk. Fuck, liksom, hvorfor skal jeg ta så ekstra hensyn til andre? Ja, jeg driter jeg det. Mm. Vet du hva Jordan Peterson sier om folk som sier at det er for mye mennesker på jorden her, så jeg skal ikke få noen barn, jeg. Ja, han har jo barn. Ja, men hva han sier om de menneskene som sier at... Åja, unnskyld, ja. Ja, så da sier han det er en veldig enkel løsning på, hvis du mener faktisk at det er for mange mennesker på planeten her, det er en veldig enkel løsning på hvordan du faktisk kan bidra til det problemet. Kill yourself. Da. Yes. Ja, men det er jo sant. Ja. Ja, ja. For det, jeg mener jo helt galskapsting å si. At man ikke... At det er for mye mennesker... Altså, hvordan kan man bare lufte den påstanden så enkelt på at det er for mye mennesker på jorda her? Hva er for mye mennesker, liksom? Så er det sånn, hva er det rette summen? Det er ikke noe rett og galt, det. Mm. Og bare kaster ut. Men hvis du faktisk... Jeg tror jo veldig mange som sier at jeg skal ikke ha barn. Enten så vet de at de er klingerne. Mm. Og det er jo nok av de, og jeg tror altså, det er jo... Det er fair, det er jo du er redd for at liksom, hva du skal poppe ut som resultat av deg for at du er gjerne. Jeg tror ikke det er nødvendigvis den sammenhengen der, uten at jeg kan noe om det. Men jeg tror mange er altså livredd for... det om de faktisk takler oppgaven da, at de er faktisk livredd for å ta på seg det ansvaret, at ikke de kommer til å få til den der perfekte mamma- eller papparollen. Det tror jeg på en måte er det som ligger som sånn latent frykt, og så sier man bare sånn, finner man på masse andre ting å pakke inn med da. Jeg tror, jeg husker ikke navnet i farten, men det var en norsk professor i Oxford på 90-tallet, som hadde gjort en research på hvor mye mat er det på planeten, og når er det vi mettningspunktet inntreffer. Og det var cirka 15-16 milliarder mennesker, og da er det akkurat nok mat til å gå rundt, hvis vi alle deler likt. Mm. Hvis vi deler likt. Og det vet vi jævlig godt at vi kommer ikke til å gjøre. Og så har du det andre problemet, at jo mer mennesker det er på planeten, jo mer vi spiser, jo mer forurenser vi. Så 25% av alle karbonutslippene vi har på planeten er jo relatert til mat. Ja, ja. Så, jeg tenkte hvor mye penger som spyttes inn i det greiene der, på en måte, og hva slags løsninger og hva slags teknologier som bare kom til å dukke opp de neste 10 årene, da. Så kom til å eliminere på en måte en haug av de problemene, så dukker man opp med nye problemstillinger som igjen bare sånn, setter ting i helt nytt lys, og den dataen og de her modellene og prospektene man sitter med nå er jo helt ubrukelig, sikkert om bare 5 år. Ja, kanskje. Ja. Absolutt, absolutt. Men man må jo alltid jobbe utifra den teknologien man har. Man kan ikke tenke sånn, ok, men det kommer til å ordne seg fordi vi kommer til å finne opp noe. Mm. Jeg tror ikke man kan leve på den måten der. Folk sier, nei, men bare på en måte av systemet, effektivisering, altså hvordan man faktisk fremstiller mat da. Altså, hva skal til for å mette et menneske på en
tålelig sunn måte. Hvis det gjelder bare å fôre mennesker med mat, så skal du alltid få til det. Ja, i høy produksjon. Om det liksom er bra for både genutvikling og sånn, det er sannsynligvis ikke. Så det kommer til å bli sikkert en degenerert befolkning, sagt men sikkert. Mindre kjøtt er jo selvfølgelig alltid løsningen, men vi kan jo lage sånn peanut paste, så vi kan smøre på alt og så bare putte det inn i oss og få proteiner den måten der, og så hiver vi vitaminer og sånt i syntetisk tabletter. For alt vi vet, så plutselig så bare sånn, ok, kanskje kjøtt er faktisk løsning på alle våre på en måte problemer om 10 år, da, at man ser totalt på seg på det. For nå er det jo en veldig, skal vi kalle det, grønn feber, da. Du, nå er det akkurat som alle andre sånne ting, en hysteri, da. Men jeg tror kanskje vi mennesker, for jeg har lagt merke til det siste, for det alltid når det var MeToo, det var en bra ting, men det kommer folk i the crossfire, sant? Kryssningsilden treffer uskyldige, og folk som ikke har gjort så mye gale blir sammenlignet med de verste. Ja, det snakket vi om forrige episode. Ja, og så har ikke du nyanser og den slags. Og så, noe med det grønne, er jo klart at det er jo hysteri. Noen er nok sikkert helt urimelig, men på en måte så må du kanskje bare ha det sånn for at det skal ha noe momentum. At du må ha altså du må ha galningene inn i det og for at det skal skje noe da. Altså, for eksempel ja, jeg nå kommer ikke på mange ting, men det er ofte sånn at du må ofte ha en hysterie bølge som er kanskje ikke helt sann, men for at det skal komme noen vei, så må du bare lage et helvete. Ja, du må ta litt collateral damage. Det collateral det damage. På en måte at hvis man skal komme fram med en ting, så er det ikke noen må dø her. Det er liksom... Sorry, vi er nødt til å krige, men dessverre noen kommer til å dø her. Ja. Og det er sånn er det. Vi skal bare beskytte landet vårt og sånt, men det kommer bare til å føre til at et par millioner kommer til å dø, men altså... Vi må tenke det store bildet her. Collateral damage. Ja. Du, jeg kikket litt på denne ideen din, macho spesial. Vi skulle bare lage et radioprogram fast med et macho spesial. Vi er tilbake der nå, ja. Ja, jeg likte det, for det jeg likte hva, det konseptet. Jeg stiller litt spørsmålstegn med din lojalitet overfor macho spesialens originale trio, for det er jo ikke noe man skal lefle med. Liksom at, men hvis folk jobber i TV og er opptatt med en heftig karriere, så har ikke de tid til å lage et fucking radioprogram. Altså, jeg ville aldri turt å gått videre med et så dyrebart og suksessfullt produkt som Macho Spesial med Wolfgang V, Anders McCauley og Stian Blipp, uten faktisk å konferere med det tredje medlemmet. Nei, du må jo få selvfølgelig en godkjennelse og et seil på det papiret. Ja. Men du må jo også skjønne det at det finnes jo andre macho-folk der ute. Skal vi si hva Macho Spesial faktisk var for noe? Macho Spesial var jo bare at det var... Hva er essensen? Essensen var at det var tre knallsterke menn inn i studio. Pene menn. Pene. Ikke minst pene. Kanskje mer pen enn... Nei, sterkere enn pen. Sterkere enn pen. Mye sterkere enn pen. Inn i studio. Snakket om macho ting. Ja. Fete ting. Hvordan det er å være tøff. Hvordan det er å være mann. Men vi var moderne macho, for vi var ikke noen sånn type... Vi greier ikke å bygge et hus, macho. Vi fikser ikke motor på en bil, macho. Men vi er macho på den måten at vi leier folk vi inn til vet å gjøre det. Vi er metro-macho. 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 Det er et fucking bra navn. Ja, men vi er jo liksom, vi er forfengelig macho, metro-macho. Metro-macho. Ja. Oi. Det er nyår for 2020. Ja, for vi er liksom macho på den måten at vi tjener penger, men vi får andre folk til å bygge de tingene for oss. Ja, men vi bryr oss på hvordan vi ser ut. Ja. Vi er forfengelige, men også på en måte vi har lyst til å dyrke de gamle mannsidealene. Ja, vi har lyst til å være en forsørger. Forsørger, vi har lyst til å drikke whisky, vi har lyst til å gå med solbriller, vi har lyst til å ha store muskler, vi har lyst til å bli ledd av... Både ledd med og ledd av. Jeg merker jeg sitter her med det nå. Jeg bare føler meg mer og mer macho. Og liksom, vi begge to er bare skikkelig mann. Ja. Vi føler mer og mer mann jo mer vi prater. Helt til det utløser en sånn slags hungersnød eller krig her i Oslo eller i Norge. Ja, da løper vi med halen altså, mellom beina. Når hele Europa går i krig, så er vi helt hjelpesløse. Da står vi der med isolerte bicepsen vår og kan ikke bidra med en dritt. Bare sånn, ok, hva vil du ha for noe? Det er krig i verden. Hva har du? Jeg har isolert biceps, og jeg kan ta 120 i benken for par år siden. Ja. Ok, greit. Bestill deg den der... For å lage ammunisjon. Du kan vaske toaletter. Ja. Ja. Har du noen gang tenkt på en ting? For her er en ting jeg har filosofert veldig mye. Spennende.
Hvis du hadde hatt en tidsmaskin, og det går ikke an å reise tilbake i tid, for dette vet jeg, for jeg har studert astronomi. Mm. Astrologi, mener du? Unnskyld. Astrologi. Zenit og de. Så du reiste frem i tid? Hvis du kunne reise tilbake i tid, si for eksempel 200 år, 300 år, hva kunne du tilbudt den verden? Hva kunne jeg bidratt med på den tiden der? Men har man da kunnskapen man har i dag, nei, tar man det med seg til... alt jeg vet nå. Du tar tidsmaskinen, du setter deg inn her nå, reiser 300 tilbake, år tilbake. Ja. Hva kan du nå gjøre for å liksom, ok, nå skal jeg hjelpe de bygge en ting. Eller nå skal jeg hjelpe de med noe. Mm. For du kommer ikke til å endre de psykologisk. Du kommer ikke til liksom å... her er noen ideer om psykologi, eller her er noe jeg har husket det som jeg har lest en plass. Og hvor gammel er jeg? Nå, i dag. Ja, men, 37 år gammel. Nå. Altså, hvis jeg blir 37 år gammel for 200 år siden, så hadde jeg vært fryktelig gammel. Da er det jo... det er jo helt... ja, du er nær døden, egentlig. Ja, det er jo... ja. Men det hadde jo på en måte vært en unik sjanse å bli husket som en av tidenes viktigste vitenskapsmenn. Fordi du... hvis du har lyst på et ettermæle, da, så kan du jo faktisk... da kan du jo lage et fantastisk ettermæle, hvis det er et mål i seg selv. Ok, nå er jeg interessert. Hva er det du nå viser verden? Nei, jeg bare spekulerer. Altså, det må jo være alt det man sitter på liksom, av vitenskapelige ting. Altså, ja, hva? For eksempel? Ja, altså... Hva kan du, Wolf? Nei, man måtte... hva andre ting er det kunne vært da? Altså, man kunne jo... ja, men du sier til meg... Jeg synes det er mer sånn, vil man prøve å forbedre menneskeheten lokalt i det stedet man bodde, at okay, hvis du faktisk bygger den brønnen der, eller ikke vasker deg på hendene, for eksempel. Okay, nå, vasker deg på hendene etter at du har bæsja, for eksempel. Men, hygiene, sanitet. Altså. Men hvordan får du da det fram? Jeg vet jo ikke på en måte om... det er litt så, jeg vet ikke hva, nå tenker jeg litt breiere, altså, jeg vet ikke helt hva som på en måte var min sånn gevinst av at hva jeg ville oppnå, liksom reise 200 tilbake til, jeg har fått sjokk, så jeg brukte et år på å lande sjokket, og så tror jeg ikke, ja, hva skal man gjort med sex og sånn da? Den er vrien. Ja, må du knulle de for 300 år siden? Må du reise tilbake? Det første du tenker på, jeg skal reise tilbake i tid og knulle de. Faen for en jævla gris du er. Nei, ja, men det er jo sannsynligvis ganske likt da. Rett tilbake igjen. Før Asan og Høvverdens tid, så skal du begynne å knulle de med en gang du lander i 300 år. Har du ikke tenkt på det når du har hatt sex? Hæ, jeg er tilbake 300 år tilbake i tid. Ja, for bare begynne å knulle de. Har ikke du tenkt på hvor mye mas det egentlig er med å ha sex, sånn ordnet sex da, på et soverom, for eksempel sånn der med laken, og med vaske seg etterpå, og vaske seg før, og alt det greiene, alt de sånne her moderne ritualene du gjør for at det skal bli... Et stikkord. Liksom, et stikkord. Vakre sex, ja. Våtserviett. Mm. Du har tilgang på våtserviett, du har sånn baby wipes på soverommet. Jeg har en dispenser. Så alle damer som kommer inn til meg, de sier, åja, har du barn? For du har sånn baby dispenser med baby wipes. Nei, det er til, det er til meg. Det heter sæd. Sier du det til? Det er sæd wipes. Men tenker du ikke sånn der, altså, nå går vi veldig i detalj her da, men det er jo sånn der, sånn, når mann tømmer seg i dama, ikke sant? Oi! Ja. Nå er det for... Nå tømmer seg. Vi i foreningen for imot tømming er fornærmet i podcasten til Wolfgang V når han uttaler tømme seg i damen. Tre stykk ble såret den kvelden og gikk ikke ut på byen. Hallo. Nå viser han meg skjermen, der er det bildet av meg. Det synes jeg har et mildt rusproblem, og det går helt fint. Ja. Skru opp lyset litt på det. Nei, dritt, det er nok lys på meg. Men bare tenk deg hvor mye mas, spesielt det med mensen og sånn, også for 200 år siden. Ja. Så det rant, og så hvor samlet de opp? I en truse, i en... Stappet de noe bark oppi der, noe gress, tørt gress. Det var komplisert alt var. Og så måtte jo alle være veldig komfortable med hverandres lukter. Altså hvis du for eksempel har gått en uke da,
med masse sæd under forhuden og sånt. Det lukter jo faen meg. Men folk stinket jo før i tiden, det jo det de ikke forteller deg. Det jo det at, det jeg husker en lærer fortalte meg, det at de hadde ikke det og noen ting før i tiden. Er det sant? Hadde ikke det. Hadde vasket seg. Det å vaske seg var jo sånn ufint. Du vasket det en gang i året. Det var en sånn ting som var... Nei, lørdag vasket man seg i vikingtida. En av gutta, ja, okay. Vikingene var faktisk ganske renslige. Vikingene var, fordi de var jo lovers. De var kjent for å være renslige i Europa. Kjente, de var sikkert kjent for det. Men før i tiden, sånn, jeg husker det sånn grever og sånne ting som bodde i slott og sånt. Så sa de at alle disse her kostymeball og alle sånne ting som de hadde i Frankrike og sånt, før stinket det. For, det her var jo før liksom, parfymen fikk sin oppsving da. Ja. Men det stinket fordi at folk vasket seg ikke. Mm. Og sex, selvfølgelig, det var jo... folk hadde jo det selvfølgelig mye, men det var jo det var ikke noe barberhøvler involvert. Ja, det er sånn med hår og sånt, det er minste ting, men jeg tenker det er sånn hvor ja, men altså, altså alle luktene og alt må være alltid tømminga og liksom sånn, sånn dusj og høvelen et felles begrep for at hygiene og alt dette her var litt ofte, kan man si. Ja. Du er veldig opptatt av høvel, jeg er veldig opptatt av sædtømming. Ja, jeg merker at vi har forskjellig fokus. Ja. Ja. Vi er litt på feil for sædtømming. Vi er ikke samstemte. Men hva er det du har problemer med? Hva er problemet ditt med sædtømming egentlig? Nei, det er bare som for kvinnen. Altså, at når hun får spermen inn i seg, så vet ikke du hva hun skal tørke det opp. Det renner jo gjerne i etterkant i timesvis. Ikke hvis du skyter den langt nok inn. Så da, jeg vet ikke hva de gjorde, men jeg tipper det er akkurat det samme som i dag, vil jeg tro. Og at det sånn var det. Det måtte jo ha klødd mye mer. Klødd? Du måtte ha klødd mye mer. Skal jeg si en ting? Jeg har trappet veldig ned på dusjing. Du har det? Ja. Hvorfor det? Strømregningene? Yes. Derfor er jeg heftig. Ja. Bruker alt på podcasten her. Dyrt det godt. Men du orker det ikke? Jeg har faktisk begynt å styrketrene uten å bli svett. Det er faktisk mulig. Jeg gidder... Ja, men selve... Ok, men da trener ikke du bein, for da svetter du som en gris. Yes. Bein og rev har egen dag. Mage, da er det dusjing. Bastu, full kos. Mage? Trener du en dag med kun mage? Nei, ikke bare mage, men det er på slutten. Jeg begynte å ta det opp nå, fordi... ganske bra trent, bortsett fra mage. Nice. Det er på en måte, og det er jo egentlig bra for ryggen. Jeg synes damen er en veldig heldig dame. Hun er veldig heldig dame, helt riktig. Ja. I love you. at hun har det her til disposisjon. Ikke sant. Husker, men vi snakket jo faktisk i match og spesial med Stian, så snakket vi om det her med parfyme. For jeg sa at sånn, da var jeg kommet på et stadie i livet, og dere to supersingle studs av noen jævla... energiske fittekjuver var jo sånn helt i harnisk over at jeg sluttet med parfyme. Synes det var helt unødvendig å begynne å bruke deo med parfyme. Mm. Men det må jo lukte godt for damen din da! Det var liksom tilbakemeldingen da. Så dere overkjørte meg totalt. Men det står jeg for. Ja. Altså, du må ikke lukte godt for damen din. Ja, du må jo lukte godt for damen din. Altså, hvis jeg har en dame, så stepper jeg opp gamet mitt på hvordan jeg skal oppføre meg. Da blir jeg men hyggeligere. Men implicit at parfymen får deg til å lukte bedre. Jeg reagerer negativt på all parfyme. Men kvinner. Og så når du får den dunsten i en korridor, du går forbi et menneske og får den der parfymen. Men er ikke det god parfyme og dårlig parfyme? Nei, det er ikke mye bra parfymer, altså. Altså det er sånn... Men damen din, kan jeg stille deg spørsmål? Hun bruker parfymen når hun... skal gjøre ting som ikke involverer meg. Men hun, dårlig tegn, dårlig tegn. Men du har fått hun av det. Jeg tror bare, ikke aktivt. Det er bare at vi ikke parfymerer oss. Så rart, sammen. Så rart at dere er samstemt. Ja, men sånn, når du sitter i parforhold, så skal du se på TV-serier på kvelden, og så sitter du og dunster parfyme. Altså, det lukter jo så jævla mye når du bruker, ikke bruker det, så blir det mye sterkere lukt. Er du med? Nei. Du bruker parfyme da. Jeg må dynke meg. For det er ditt, en det er del av ditt... Test og... Ja, men det er det, en del av ditt arsenal, for det tenker du på en måte øker dine sjanser for å lykkes med det kvinnelige kjønn. Jeg har fått gode tilbakemeldinger fra... Hvilken parfyme har du? Acqua di Gio Armani. Be the man you want to be with Armani. Den brukte jeg da jeg var... Det blir sneaker-reklame i den podcasten her hele tiden. Ja, den parfymen brukte jeg da jeg var 18 år. 19 år.
Fuck deg, Wolf. Fuck deg og så du på mitt sånn på måte, du har en parfyme IQ som ligger på mitt. Jeg dypt fornærmet nå. For 20 år siden så gikk jeg rundt med Ake og Didi. Jeg likte deg før, men nå du sa da, Armani, sa du Wolfgang. Men hva du, du tror faktisk parfymen tilfører? Du, sa du Wolf. Hva? Du skjønner ingenting. Det det første. Her spørsmål. Fra programleder til gjest, hva funksjonen til parfyme? Anders McCauley. Og? Fortell. Hva funksjon? Funksjonen er å lukte bedre enn den kroppslige odøren du har naturlig. Så du mener jo at den kroppslige odøren du har naturlig ikke lukter godt? Det riktig. Så då då snackar vi den vanliga odörns på mode du är inte svett, du luktar inte svette. Mm-hmm. Du har en vanlig kroppslukt som liksom den lukten som hänger igen i kläderna i t-skjorta. När du perspirerar så utvecklar det sig bakterier som gör då att du får en lukt. Alla lukter lite forskjellig. Armani, Acqua di Gio Armani. Det var reklamen igen. Du perspirerar. Perspirerar, jag brukar fina uttryck. Okej. Okay? Du brukar antiperspirant. När du perspirerar så kommer det en lukt som är av bakterier och bla bla. Tar du på dig Acqua di Gio så får du en lukt blandat med din naturliga lukt så var i Acqua di Gio i tillfället Acqua di Gio luktar det för skallig för att hör på mig för att då blir det blandat då så jag fallt ut hör. Ja. Damer har gitt meg gode tilbakemeldinger. Jeg har fått kvittert på dette her, Wolfgang. Jeg har fått kvittering fra kilden. Jeg har fått gode tilbakemeldinger. Jeg har fått gode tilbakemeldinger der damer sier du, det er statistikk. Du lukter veldig godt. Ja. Jeg er interessert i å ha DNA ditt i meg. ja. Jo, nei. Det er sikkert jeg skal være sikkert ja. Ny pilstak. Jeg skal 40-årsdag etterpå, sitte her og prate med deg. Fantastisk. Jeg digger det. Jeg digger å prate med deg. Jeg har alltid syntes det var gøy, ja. Fordi at det er ingen jeg kan prate mer bullshit med enn deg. Jeg har en liten gjeng, og du er inkludert i den gjengen der. Det er veldig hyggelig å gjøre. Men vi har alltid en... Vi har ikke noen sosial omgang, det er det som er så rart. Det er det som jeg synes det er så gøy. Ja. Jeg synes, for vi møtes aldri. Sist gang... Vi møtes en gang på Grynerløkka. Vi, ja. Da tok vi en pils, en kaffe. Det er det eneste sosiale vi har gjort. Men var det før podcast? Før podcast, ja. Før podcast, ja. Og da hadde vi, det er første og eneste gang vi har møtt hverandre uten et formål. Det er sant. Men skal jeg invitere deg mer? Jeg er redd for å invitere familiefedre og folk som har familie og sånt. For jeg har ikke lyst til, jeg har ikke lyst til å være i veien. Nei, vet du hvorfor du ikke inviterer? Hvorfor det? Kanskje du er redd for å bli avvist? Nei. Ikke det helt tatt. Du, jeg har blitt avvist så mye i mitt liv at jeg takler... kvinner, ja. Men det er mye hardere å bli avvist av menn. Nei, jeg blir avvist av menn også. Absolutt. Men jeg takler det helt fint. Altså, du kan ikke gå ut og leve helt gardert liv. Du kan ikke leve sånn, og jeg tør ikke si noe fordi at jeg er redd for å få et svar. Nei, men du, på en måte, det er litt bedre. Det er mye finere halmstrå å vite at ja, han er min venn, han er min bekjent. Så tenker du det bakhjulet at ja, hvis jeg skulle finne på noen handdag, så er det ikke det noe problem. Hvis du faktisk inviterer en person tre ganger, og så får du et nei, og så merker du at den personen har ikke dritt med meg å gjøre, så gjør det vondere. Skjønner du? Så det er bedre å bare leve liksom, i den liksom, naive troen at man faktisk har en... Ja, jeg skjønner hva du mener. Jeg skjønner hva du mener, men jeg kan leve med den skuffelsen. Mm. Jeg kan leve med den skuffelsen. Fordi at, altså, jeg har jo møtt en million mennesker i mitt liv, og veldig mange har kommet innom, og så gått, og så har man filtrert ut hverandre på den ene eller andre måten. Mm. Men det er bare en del av livet. Jeg går ikke rundt og liksom fornekter. Altså, jeg har filtrert noen ut som har lyst til å være med meg, og det har skjedd vis versa. Ja. Sant? Så, men sånn er det, og det må man bare leve med. Så jeg er ikke redd for å bli avvist, det er jeg ikke. Nei. Men man er jo redd for å bli avvist. Ja. Altså, man er alltid redd for det, men man kan ikke leve livet sitt etter hva man er redd, liksom. Nei, det er jeg helt enig. Men til det med venner, jeg bare innbilder meg at man har mye større vennekrets enn man ikke har på en måte knyttet med familie. For jeg merker at jeg har ikke veldig mange nære venner lenger. Nei, men seriøst. Altså, ja. Det er jo de gutta jeg ser mest...
jo de jeg spiller fotball med. Ja. De ser to ganger I uka. Ja. Og de jeg snakker med mye mer enn kompiser fra gammelt av. Eller... Ja, ja, men jeg vet ikke, jeg forstår folk som får barn. Jeg har og naboer blir de nye vennene dine på sitt vis da. Det litt rare. Det voksenlivet. Det sant, det sant. Det jeg har hørt. Men jeg må bare si det at jeg har venner som har fått barn, og ingenting gale I at man tar mindre kontakt, men jeg forstår at de ikke har tid til liksom å gå ut og pleie alle forhold hele tiden. Jeg forstår det veldig godt. Jeg skjønner det veldig godt at Sara, jeg har så mye på meg og fokus, og så blir man litt vant til å leve et liv uten å ha deg I livet. Og så blir du glemt. Men det er ikke noe imot deg personlig. Men det at det det bare, du har kun 24 timer I døgnet, og du må sove I hvert fall I fem av det. Men så blir du gal. Her et bra sjekkepunkt på kvaliteten på et vennskap eller et forhold. At hvis dere møtes en gang I året, og den tiden dere møtes rundt juletider, fordi vi må jo møtes før året over. ja. Vi må jo møtes før nyttårsaften og julen kommer. Hvorfor det? Altså, hvorfor møtes man akkurat jul? Det på en måte, hvis man skal gi kvalitet på et møte, så hvis man møtes da I desember måned, så det et panisk møte om å opprettholde kontakt, tenker jeg. Det er som, hvis dere har et random møte I mars-april, mye bedre. Da tenker jeg, det et interessant, på en måte. Dette folk som faktisk har lyst til å møte hverandre. Men hvis man skal på et premiss samles, der mener jeg julebord også, hvis man samles kun fordi man I en sesong I en desember måned, og det grunnen til at man skal samles, rett og slett av kalenderårsaker, da har du et svært lav kvalitet på den gruppa eller det vennskapet. Jeg ikke uenig med deg. Jeg veldig enig. Jeg heldigvis I mitt liv. Jeg fra Ytre Arna, en liten plass utenfor Bergen. Og når du kommer fra en liten bygd, så møter du masse folk, og så sitter du igjen med noen få som du tar med deg resten av livet. Og det som så gøy med de venner jeg har fra barndommen, da, de som oppvokst med siden jeg var 5, 6, 7 år gammel, da, det at vi snakker ikke sammen hele tiden. Men når vi møtes, så det... Vi tror ikke vi sier hei engang. Vi bare begynner å prate. Ja. Det er ingen spørsmål. De driter I mitt liv, jeg driter I deres liv. Oh, ja. Vi har det bare gøy. Vi prater som... Og det liksom sånn... De sier ikke sånn, ja, går det bra med stand-up? Altså, det ikke sånne her statiske ting. Det bare sånn, du, jeg tenkte på en ting. Du vet, hvis du... Jeg selv mener det. Ja. Litt sånn som når du kom her I dag. Ja, for eksempel. Altså, meg og deg driter jo I hverandres liv. Men vi vet at når vi møtes, så det kan ikke slå feil. Ja. Det ikke, du bærer ikke nag til meg, eller jeg bærer ikke nag til deg, for at ikke vi snakkes sammen hele tiden. Nei. For vi trenger ikke det. Vi er trygge på forholdet. Vi er trygge på at vi kan alltid ta opp igjen balen der vi slapp han sist. Yes. Vi trenger ikke si sånn, ja, nei, men du kan jo sette deg der, og ja, skal jeg, ja, går det bra? Okay. Møter du noen, altså sånn, det der catch-up-shitet da? Jeg tror ikke vi har catchet up I det hele tatt. Nei. Nei, du vet ikke om jeg har dame en gang, du antar at jeg ikke har. Ja, det sant. Du bare antar at jeg en piece of shit, og du har alltid rett, Wolfgang. Ja. Hvorfor identifiserer du deg som en piece of shit? Liker du litt... Jeg tror du dyrker det der, liksom bare jeg et rasshøl, jeg direkte kvinner liker meg, kvinner blir lei meg, sånn det bare, jeg meg selv, de tar meg, eller forlat meg, ta meg som jeg Jeg vet ikke. Du dyrker den litt sånn der, funker det ikke, så funker det ikke. Da var det ikke made to be, made to be. Hør at min bergens fullstendig ut å kjøre nå. Nei. Fint omgang med deg, og... Vært for lite på os Du har vært for lite med bergensere I livet ditt Du vet at jeg jo Min mor jo en søvekines Så jeg var jo på os hele min barndom Oi, Ja, så os-dialekten sitter jo ganske godt Når jeg egentlig har tatt et par øl Ja, så du stemmer FAP du da For de stemmer jo alle FAP da Selvfølgelig, vi lojale ja. Jeg tror faktisk Terje Søvekines min fire menning ja. Shoutout Terje Hellig gris Kostet at du hører på Terje. Mm. Love you. Jo, så har jeg ekskjæreste fra Fana. Så jeg blir veldig flink til å snakke I Fana-dialekt. Vet du hva jeg blitt fan av? Jeg blitt fan av å skryte av folk som det opplevd og vedtatt piece of shit. Altså sånn, for eksempel når du sier Søviknes, så tenker jeg sånn umiddelbart sånn,
han, ja, han liker ikke, jeg liker ikke verdien hans. Men så tenker jeg også at, hva som er bra med han? Ja. Det som er bra med han er jo at han har blitt gjenvalgt faen meg, år etter år etter år etter år i Os kommune. Ja, han gjør det akkurat som deg. Han reiser seg opp hver gang. Og det er faen meg imponerende, spesielt når du blir kastet inn i en sånn dans som, og det å bli da han karriere i politikken etter det han ble ikke han ble utsatt for, men den saken som oppstod rundt han, angående ja, sex med folk i ja, mindreårige i partiet. Mm. Så liksom, si hva du vil om han, jeg ikke enig med noe av det han sier, kanskje jeg en, kanskje noe ja, ja, whatsoever, eksempel det du vil. En ødelagt klokke rett to ganger om dagen. Mm. Men så, men liksom det at han har blitt gjenvalgt hver jævla fuckings gang og motivert en hel bygd sånn som Os er til å digge det han driver på med, imponerende. Ja, du mener at det er en viss karakter inni Jon, man må ikke sympatisere med alt med en person. Jon Arne Riise. Mm. En løkrull sikkert, men fy faen hvor imponerende er. Du går konkurs, du har ingen penger, du har tapt alle millioner dine, hva var det, 40-50 millioner kroner, var plutselig borte, går ut på fotballbanen igjen, spiller fotball, og klarer å komme seg opp igjen. Det er imponerende. Si hva du vil om han, men det er imponerende, og det å reise seg, du har, alt du har jobbet for er borte. De fleste går jo bare i kjellerene, sykemelder seg, og bare sånn, alt er forgjeves. Mm. Han gikk ut igjen på banen, og spilte fotball, og kom seg opp igjen. Mm. Det er fucking imponerende. Det foredraget har vi lyst til å dra på. Det drar vi på. Ja, vi kan skrive, vi kanskje skal skrive det for Jon Arne Riise. Mike Tyson gikk til helvete med, og nå er plutselig blitt veldig rik, driver med sånn pot development, altså pot farms og selger, ja. Så, altså, alle folk som reiser seg utifra en liksom, ja, mange har solgt seg selv i den situasjonen, selvfølgelig, men det å bare komme seg ut av igjen, det er imponerende. Eller jeg, det er inspirerende ting. Og da er Søviknes en av de folkene som jeg, igjen, liker ingenting, og jeg trenger ikke å forsvare det, men jeg stemmer ikke det han stemmer, men det er imponerende at du klarer å få din karriere i politikken etter alt det dritet som så oppstår. Det er jo essensen av en klassisk helthistorie, er jo det å nå bunnpunktet i livet, og greie å reise seg og komme tilbake igjen, ut av det på en måte mest miserable posisjonen, eller, altså å få på en måte... Derfor er jeg spent på Giske. Spent på hvordan er venstresiden mot sine egne som har gått over grensen da. Ikke alltid han gjorde det, men ok, han gikk over grensen visst nok. Jeg har ikke satt meg inn i saken helt, men ok, han er blitt utsatt for altså han blir, han har skikanert, og nå blir han skikanert, og hvordan kommer han seg tilbake igjen? Kan han bli leder av Arbeiderpartiet nå, basert på det han har gjort? Hvordan reiser man seg? Er høyresiden snillere med folk som har drettet seg ut enn venstresiden? Og i så fall, er det en alignment med den liberalismen som folk prøver å selge? Hva synes du er verst? Altså disse MeToo, milde MeToo-sakene, eller faktisk politikere som bevisst, ikke det at liksom, MeToo-sakene ikke er bevisst, men altså, som bevisst gjør sånn økokrimbrudd med å utnytte stillingen sin, for eksempel alle de her reiseregningssakene. Ja. Tenk altså, om du sitter i et dataprogram, og så bare sånn, ja, nei, men vi bygger på den, og så ingen som sikkert sier at jeg tar med den, og så får jeg liksom, og så er det de summene de cashier inn, og sånn, det er sånn 20 000 ekstra i år, eller liksom, sånn småting i deres verden, tenker de, og så utnytter de systemet til sin fordel og sin posisjon, og håper ikke blir oppdaget, og så er det sånn, ting man gjør flere gjentatte ganger, som er på en måte det. Det er den største tillitsbruddet du kan ha på politikere, liksom, og det ikke greier å bare liksom serve deg selv. Framfor liksom, de mer sånn, skal vi si, aseksuell karakter da. Eller ja, kjønnskarakter. Men jeg tror det er veldig forskjellig. For jeg tror når du sliter med, når du gjør en seksuell overtramp, så er det noe med personligheten din som på en måte, jeg tror kanskje folk kan relatere seg med det. De kan relatere seg til det og tenke at ja, det kan man komme seg ut av. Den lysten, og man, det å roe seg ned med den holdningen. Men det der å drive økonomisk kriminalitet, den holdningen tror jeg sitter på en annen plass. Mm. Jeg tror det er et annet...
det er en karakterflaw som er på en måte vanskeligere å korrigere, har jeg et inntrykk av. Ja, jeg tror også det er sånn der, la oss si hvis du statsministerpresident er utro, så er det sånn, hvis du sier unnskyld for det, så er det sånn, ok, det der er helt elendig situasjon, men... Men har du snøtet på skatten? Ja. Altså, man, jeg tror man kan, det er litt sånn hva publikum kan identifisere seg med, bare sånn, ja, mange har vært utro, det er en menneskelig ting. Men jeg vil aldri stjåle. Men å stjele er på en måte... Det er den verste. Mm. Jeg tror det, for eksempel han godeste presidenten i Frankrike, han lille fyren som, hva han heter nå igjen? Han, Macron? Nei, han lille, han før deg igjen, han med brillene i Arbeiderpartiet i Frankrike. Jacques Chirac? Ja, han også, han var jo, han ble, han døde jo, men han døde jo med, han hadde jo faktisk svindlet. Han ble jo etterforsket for enorm korrupsjon. Mhm. Men så døde han før de kom til en konklusjon. Konklusjon! Og sponsorer det programmet her. Mm. Så, men hva faen heter han presidenten i Frankrike? Whatever. Lille fyren. Et eller annet P. Pipal. Ja, whatever. Og han, han fyren der, han var utro. Last Week Tonight med John Oliver hadde en sak på han, der han var utro med fem damer. Mm. Og så var, fikk, altså ble han sammen med en av sine elskere, og så var han utro med elskeren sin med en annen dame, og ble gjenvalgt som president i Frankrike. Viva la France! Hva heter han? Skal vi se... Hva var han helt for noe? Han gjør litt research. Jeg er på 1700-tallet nå. Nei, du må kjøre på 1700-tallet. Han var president i 2010. 2013 Nicolas nei ikke Sarkozy Hollander ja. François Hollander ja. Han var sammen med og han er Sarkozy, han var jo sammen med modell og han var utro og gikk til en annen modelldam altså Frankrike er men hvis du altså med faen politikere er noe jævla fitte tjuver i lenge ja de er fitte tjuver men hvorfor går man inn i politikken egentlig fitte så Men økonomisk kriminalitet, det er verre. Altså, du blir jo... Ja, absolutt. Ok, da har vi stresset det punktet nok, ikke vi det? Ja, vi har jo det. Hva sier klokka di? Klokka min sier at vi har 5 minutter igjen. Fem? 5 minutter. Ok, hva skal vi gå inn i dybden på nå, da? Jeg spør hva du vil, Wolf. Homoterapi. Ja. Hva, jeg er for det. Mer av det. Jeg er for at de som driver med homoterapi må gå i terapi. Mm. Altså de som driver med homoterapi må gå i terapi for å forstå at de må undervises i at verden er ikke sånn som de har lyst til at den skal være. Mm. Men synes du man skal forby homoterapi? Ok. Hva er terapi? Hva er terapi for noe? Jeg har ikke tenkt på dette før. Jeg har hørt om homoterapi siden jeg var liten. Jeg synes det var vittig. Jeg vet blant annet i USA så var det en sånn homoterapi institusjon som hadde blant annet i reglementet sitt at når du gikk i homoterapi så fikk du ikke lov å høre på Barbra Streisand eller gå i trange jeans. Og så var det mange andre sånne ting. Mm. For å komme seg ut av homo-helvete. Og en sponsor av dette programmet. Mm. Så, bør man forby homoterapi? Sånn, det første jeg tenker er nei. Og hvorfor det? Nei, fordi at det er for eksempel, det er ikke noe bevis på at akupunktur fungerer. Det er ikke noe data på at det fungerer. Det er heller ikke noe bevis på at kiropraktorer, det å knekke ledd, fungerer. Men vi tillater det, og det er en del av, altså, ikke akupunktur, men kiropraktikk er jo en del av helsevesenet vårt.
Homoterapi, det er også ikke ulovlig å uttale at Gud finnes, og at han eier alle på planeten, og at han har evig kjærlighet. Det er ikke ulovlig. Det er heller ikke ulovlig å praktisere for eksempel at Allah og Akbar, eller det er ikke ulovlig å snakke om buddhisme, eller noen, love folk noen ting. Det er ikke ulovlig. Og jeg er for free speech, selv om det av og til ikke går min vei. Men prisen å betale på at ikke man har free speech er større enn at det av og til er fucked up shit, sånn som for eksempel homoterapi er. Og det å forby en holdning, det er lov å være en nazist. Men du har ikke lov å gå rundt og... Du har jo faktisk... Det er lov å være en praktiserende nazist og ha protest i Kristiansand sentrum. Det er lov å gjøre ting hvis du har avtalt det. Er det lov å drive med homoterapi? Det er lov å gjøre det, men du er et forferdelig menneske som driver på med det. Yes. Det tenker jeg også. Og det er jo, jeg synes det er mye viktigere å belyse det, og, eller få det frem og eksponere det. Enn, for det som... Man tenker jo sånn, homoterapi, ok, ja, det er det en konseptuell time? Jeg tror man tenker på det som et konsept, at ok, nå går vi og gjør homoterapi, nå setter vi oss i dette rommet, jeg gjør deg en tjeneste, og du betaler for den, eller på en eller annen måte. Da. Men så, hva er terapi da? Det er jo basically bare to mennesker sitter og snakker sammen. Mm. Dette her er jo terapi for deg, ikke sant? Så kom hit til den podcasten her. Det er derfor jeg kom en gang. Dette her er jo, bare, du, dette er podcast-terapi, ikke sant? Du sa til meg, du, jeg er i Bergen, jeg tar fly til Oslo med en gang, og snakker med deg, for jeg trenger noen å snakke med. Terapi. Men du, jeg vil ta en sammenligning til politikkens verden. Jeg er litt imot den her impeachment av Trump. Ikke fordi at han er en asshole, som han er han korrupt, det er han også. Men hvis han mister presidenttitelen sin før det blir avstemning, så blir han en tyrann, altså han blir en person som da stjeler demokraterne på en måte politikken i USA. Det blir ikke rettferdig, sant? Så jeg håper han ikke blir gjenvalgt. Den er eneste måten å defeate Trump og gjøre at folk... Vil du heller ha Hillary? Vil du heller ha Hillary Clinton enn Trump? Ja, tusen. Vil du det? Ja, selvfølgelig. Ja, ja, absolutt. Yes. Men forstod du sammenligningen min? Nei, ikke helt. Fordi at du må ikke forby homoterapi, men du må latterliggjøre det, sånn at folk som på en måte blir forsøkt innlammet i det, får selvtillit og si nei til det. Ja. Ja, det er akkurat det med eksponeringen. Liksom, eksponeringen. Bare få det frem på en måte og se sånn, ok, det er faktisk så mange mennesker som tar livet sitt på grunn av det her. Men vit det før du går inn, at det hele tatt du vurderer det her. Men så forby det, det hele problemet med å forby, la oss bare kalle terapi for en samtale mellom to mennesker. Hvordan skal du håndheve det? Hvor går grensene? Ja. Hvordan skal du følge opp? Ok, hvor går grensen fra en vanlig samtale til en konfrontasjon til hva som definerer homoterapi, når blir en samtaleterapi, altså det der er helt umulig. Og det er det som er poenget mitt. Hvis du forbyr Trump, så kommer folk til å huske han som er en sånn fyr som prøvde å hjelpe oss alle. Men hvis du da forbyr homoterapi, da blir de som da driver med det, da blir de sånn, ja, de blir nektet av staten, og de er litt sånn helter i sitt eget miljø. Da er det bedre at vi latterliggjør det til det dør på sin egen urimelighet. Hvis jeg hadde vært en knallhard kyniker, og homoterapi ble forbudt, så skulle jeg gått rett inn i homoterapi, det svarte markedet for homoterapi. Da hadde prisene gått skutt i været. Det er akkurat det. Ja. Jeg kunne godt tenkt meg å dreve på med homoterapi, men ikke for å få de ut av homofilien, men å bare liksom utnytte de. stjele pengene ja. Stjele pengene til de homoene. Det kunne jeg digget. Ja. Det er så synd vi ikke har den kynismen i oss, Anders. Det er så synd. Homofile par, jeg tror de er sånn over gjennomsnitt inntekt. Mye penger man kunne lurt ut av de... Veldig ressurssterk gruppe. Ressurssterk gruppe som jeg kunne melket. Ja. Så det. Ja. Så det er jo faktisk noe å tenke på for dere som sitter der ute og lurer på hva dere skal finne på og har lyst til å lobbe for en politisk sak. Hvis dere greier å forby homoterapi, så kommer det til å blomstre opp et meget spennende svart marked for
terapitimer. Du I Lyngdal eller Kristiansand? På Tore-nettverket. Du på Sørlandet og ikke har fullført videregående og veldig kristen og hater homofile? Ja. Finn det svarte markedet for de homofile der, og start din egen praksis nede I kjelleren der. Det veldig gøy å vite egentlig bare som hvor mye... Det gratis? Altså, betaler man for det greia der? Det var et kult som hetero å gå I homoterapi for å finne ut... På, for det, da kan jo ja, de, det morsomt. For det betyr jo at de kan gjøre deg enda mer hetero, vil jeg tro. Du vil fjerne... Det er et kundesegment. Ja, men det interessant. At jeg blir så hetero at når jeg går ut døren, så blir bare alle bare, what the fuck? Ja, men hvis du mister litt, hvis du har liksom bare litt lav tenning på alt I livet, så... Nei, jeg er for homoterapi for heterofile. Jeg tenkte det var sånn. Jeg tenkte alle disse driver med homoterapi, det jo et kjempemarked for å booste heterofilien, du holdt på å si. Det sånn for å booste heterofile mennesker som litt... Du, jeg for homofili, for det betyr at da det mindre menn å konkurrere rundt. Jeg trenger ikke flere menn å konkurrere med, ok? Nei, da må flytte til Island. Da synes jeg det bra at noen menn går og knuller hverandre. Ja, det sant, for du mener at det... Men det jevner ikke det seg opp med kvinner som ligger med andre kvinner? Drit I det. For alle kvinner heterofile, egentlig. Du, litt, argumentet mitt gir ingen mening. Ikke begynner å skape noen mening her. Ok, hvis vi holder på I par sekunder til nå, så bikker vi 2 timer, så ser det litt bedre ut I iTunes. Det, vi må fikse... Men ikke litt spennende å vite at podcasten bare, 1 time og 59 minutter, ikke det sånn... 1:59:59? Ja, ja. Kanskje. Du, det var veldig hyggelig å snakke med deg. Der var vi for 2 timer. Det alltid hyggelig å snakke med deg. Jeg digger å snakke med deg. Jeg gleder meg til å invitere deg I noe jeg gjør en gang. Ja. Kommer aldri til å skje selvfølgelig. Nei, fordi jeg kommer aldri til å gjøre noe. Men hvis jeg hadde hatt noe, så hadde jeg invitert deg med på det. Det så koselig at du faktisk bare I tankene der. Hadde det det viktigste. Hadde du vært mer kjent Wolfgang V? Mm. Løgnat V, også sponsor av Wolfgang Vs podcast. Da hadde jeg invitert deg med på Lips, eller jeg har ikke invitert deg, jeg hadde jo ingenting med bookingen I det hele tatt, det var jo en eller annen person. Kommer det et forsinket Lipsic-battle-tilbud her nå? Ja. Det for sent. Men hadde du vært mer kjent, så hadde du... Ja, jeg med. Jeg med. Nei, men du hadde blitt invitert til det. Ja. Men her er det jeg kunne tenkt meg å gjort. Jeg kunne tenkt meg å lage Lipsic-battle sesong 2, men da ville du gjøre den ironiske versjonen av det. Altså liksom, ok, nå skal vi få løy, nå gjør vi hva vi vil. Og så bare... Var det ikke ganske mye ironi I det utgangspunktet? Jo, men det var sånn ironi, men ikke helt på en måte. Man skal jo leve sin. Nå har det vært mye kulere og gjort sånn at gjort det mer trashy. Gjort det mer fucking, og gjerne ikke hatt lip-syncing, men at man faktisk sang karaoke, eller at man gjorde sånne ting, at man lagde en helvetes versjon av det. Vet du hva jeg tenker, Anders? Ja. Jeg synes du bør vurdere det teknologigreiene I stedet. og det Daily Show-greiene, og det podcast-greiene, og de... Jeg tror kanskje jeg skal vurdere... Og de andre spennende prosjektene dine som du holder på med. Jeg tror kanskje jeg skal vurdere livet mitt. Vurdere livet, ja, som en totalpakke. Som en utvei. Jeg skal vurdere innvei, utvei av livet. Jeg skal vurdere evig mørke, og, eller lip-sync battle. Men før du gjør noe dumt, så ta I hvert fall litt homoterapi, og så kom tilbake igjen hit, og så fortell hvordan det var. Altså om det faktisk funket I en eller annen retning. Hvis du trekker deg mot stupet, eller mot... Eller bare gjør deg ekstremt heterofil. Jeg vil bare avslutningsvis bare si det at jeg såpass macho at hvis jeg får homoterapi for å fjerne all homofilien, så kommer jeg til å være bare en magnet av heterotisme. Ja, og det kommer til å gå utover unge mannlige bergensere som prøver å få seg noe der ute. De kommer til å støvsuge det markedet der ute. Altså damer som ikke engang interessert I meg kommer til å bare bli dratt mot meg som en flue mot black, sånn fluelys. Ja, ja. Fordi at de bare sånn, jeg har ikke kontroll, men jeg må bare bort. Og så blir de limt fast I den der flue-limen min. Ja. Tindebergen må legge ned og sånt. Tindebergen må legges ned? Ja. Ok, greit. Da har vi merket. Right. Ja. Tusen takk for hyggelig prat, kompis. Lykke til I 40-årsdag. Until next time. Er det med koner, eller? Er det bare sånn manneparty? Nei, jeg tror det koner og barn. Og, nei, ikke barn, men ja. Det blir sikkert gøy da. Du og masse eiendomsmeglere, der tror jeg du kommer til å trives godt. Vi ferdige nå? Ja, ja. Da vi ferdige. Alright. Dritt mye sykt.
dritt, dritt mye sykt.